They mistook leverage for genius. Leverage for genius. I would recommend Japan. The governments don't rule the world. Goldman Sachs rules the world. Velkommen til en ny episode av podcasten Tid penger, en podcast med Peter Warren. Vi kommet til episode 91. Jeg heter Sverre, produsent og trykker på knappene. Og I dag har vi ganske mye å snakke om. Det har jo skjedd veldig mye I markedet. Det siste vi hadde en litt aldri sliten ny Quant Quake forrige uke som gikk forbi. De fleste fikk det vel kanskje ikke med seg. Fem minutter før vi startet her så kom det vaksinegjennombrudd nummer to. Så nå hører jeg litt hva Peter har å si om det og de forskjellige, eller tredje hvis du tar med de russerne da. Nå har det vært mye snakk om meglerne sin egenhandel I siste uken. Så skal Peter snakke om det og om porteføljesammensetninger, om det reelt differensiert eller ikke. Litt om nordiske hedgefond som vi ofte bruker å komme inn på. Det har kommet en ganske stor bok innen finans I kraft av at mange som har lest I påfølgende bøker, og det en ny Market Wizard-bok. Norwegian, ja nei, det kan man skal si det, har vært et tragisk år på alle mulige måter for dem. Ta og plukke opp der litt. Bitcoin har snekket seg opp I et voldsomt fart uten at det har fått mye oppmerksomhet. Pershing Square short selskapet obligasjoner, og den produsenten har tenkt å ta opp en aldri så liten felles I her, som jeg finner selv. Men kan vi egentlig bare starte rett med markedet? Du, rett akkurat når vi satt oss ned her, så smelte det igjen, og futures opp og ned, og store utslag. Ja, det var jo som du nevnte dette med enda et nytt vaksinegjennombrudd. Det jo interessant å se at alle nå, altså først, altså når Pfizer var 90, så skyndte russerne seg å si at sin, den de hadde, var på 92% effektiv. Og nå kom den nyen. Jeg klarte ikke å få meg hvem det var. Så Moderna. Moderna. Og nå, den er på 95%. 94,5. Kan man si at det 33 vaksiner som nå under utvikling I en eller annen grad? Ja. Jeg tror det ni som I fase 3. Og da... Man kan jo sitte stille litt spørsmål med den russiske vaksinen. Jeg vet ikke hvor legitimt det anses å være. Men to vaksiner på 6 måneder eller litt mer enn det. Ja. Det ganske crazy. Ja, jeg tror begge bruker den samme metoden, en sånn RNA-metode. Men uansett, det jo... Herregud, det deilig med litt gode nyheter. Ja, ja for all del. Og det bør jo være gode nyheter for økonomien. Det er ikke så gode nyheter for, virker det som da, for vekst- og momentumselskaper. Fordi mens verdiselskapene har gått opp, så har de gjort det motsatte. Og det gjør de også etter denne nyheten I dag. Ja. Og det kan vi jo også se. Nasdaq ned, S&P opp. Ja, men igjen så går det tilbake til, og dette har vi jo I hvert fall snakket om i to av de siste podcastene, det å følge med amerikanske renter, altså særlig 30-åringen. Og 30-åringen hadde jo, den gikk faktisk så høyt som, dette var vel forrige mandag da, nei, unnskyld, det var vel tirsdag hvor nyheten kom, var det ikke det? I forrige uke, jeg tror det var det, om denne covid-vaksinen, og da går amerikanske 30-åringen til 1,76, altså, ja. 1,76%. Rente, og det, altså vesentlig over en 1,60-nivå som veldig mange trodde at den amerikanske sentralbanken ville forsøke å holde igjen. Så den falt ned igjen til 1,60-nivå, altså 10-åringen I USA, den gikk jo også opp, den gikk jo rett opp under 1% og kom seg ned derfra, men det vi ser nå da, etter denne dette vaksin nummer to om du vil, eller tre hvis du beregner den russiske, er at de amerikanske obligasjonsrentene stiger igjen. Og når de har steget, og det er nettopp dette vi har snakket om i de podcastene, det at hvorfor skal dette virke inn på vekst, negativt inn på vekst og momentumaksjer? Jo, fordi de har lite eller ingen inntjening, altså all inntjeningen da et håp I fremtiden, og når du da får en høyere rente
og diskontere da den fremtidige inntjeningen med, så slår det voldsomt ut. Så en renteoppgang for et selskap som ikke har inntjening i dag, men kanskje har inntjening om 5-10 år eller et eller annet sånt, det vil, den renten du da bruker for å verdsette det selskapet, er av stor betydning. Det slår voldsomt ut på resultatene til det selskapet, også selvfølgelig også da naturlig nok til prisingen av selskapet. Interessant. Hvordan er det den dynamikken fungerer? Ja, rett og slett, har du rente på null, ikke sant, så kan du verdsette det selskapet til som om de produserte det i dag, omtrent. Altså, det er virkelig så stor forskjell. Ja, det er voldsom forskjell, men så en rentebevegelse i den lange enden betyr veldig, veldig mye, fordi det er jo det eneste du kan markedsføre disse selskapene med, det er jo den fremtidige inntjeningen på dette selskapet, og den fremtidige, og verdsettelsen av den fremtidige inntjeningen vil gå dramatisk ned dersom lange renter, altså obligasjonsrenter, stiger. Slik at vi har jo snakket om det, vi hadde jo allerede sett eksempler på det, og vi har allerede snakket om at dette må være i nærheten av topp for vekst kontra verdiaksjer. Men i det øyeblikk du så et byks i den, altså i det den kom seg gjennom, den amerikanske 30-års statsrenten kom seg gjennom jeg tror det var 1,60 eller 1,62%, så slo det voldsomt ut, og ikke bare det, men her har du masse lånte porteføljer, og alle de utlandske investeringsbankene som jeg får rapporter fra, alle de store kjente som jeg får rapporter fra, hadde det som hovedtema i forrige uke. Det var denne vanvittige bevegelsen det utgjorde. En av dem skrev at det var en 15 standardavviks bevegelse på en dag, og folk ble stoppet ut, og det samme begynte da utlandske meglerforetak å snakke om hvordan, og dette var jo egentlig en jubeldag for de fleste, fordi da markedet steg jo voldsomt, aksjemarkedet generelt steg jo voldsomt. Men man så ikke dette underliggende, altså der hvor folk hadde hatt pengene sine, der hvor spekulantene hadde hatt pengene, det var i vekstaksjer og momentumaksjer. De klappet nærmest sammen i den oppgangen, mens den oppgangen ble på en måte maskert av det bredere markedet som gikk opp, altså selskaper da som allerede har inntjening. Goldman Sachs sa i en rapport som jeg fikk i dag at det er den største endringen de har sett. Altså de har aldri sett så mye kjøp av verdiaksjer som de erfarte i forrige uke. Ja. Ekstrem endring i hva forvaltere og markedet gjør. Så når man snakker om hva som er halen og hva som er hunden, ja, er det alltid obligasjonene som måtte styre showet? Nei, ikke alltid, men der hvor ledende indikator, eller hva du skal si. Ja, du vil jo si at renter til en viss grad, det er et mer profesjonelt marked enn aksjemarkedet, ikke sant? Fordi i rentemarkedet har du stort sett profesjonelle aktører, der du har veldig lite private spekulanter i disse markedene. Men derimot har du det i aksjemarkedet, og hvor har pengene vært hentet? Altså, hva er det som har vært lett å tjene penger på? Hva er det? Jo, det er såkalt momentum, som er et ord for the even bigger fool theory. Så du bare håper at noen andre skal kjøpe det til en høyere kurs enn deg, og ingen har brydd seg egentlig om disse verdsettelsene er riktige eller ikke. Og det har jo egentlig vært det samme argumentet som har vært ført overfor halvparten av, eller ikke halvparten, hva var det? Jeg tror Robert Ness sa 92% av selskapene på Mercur Markets. Det finnes også selvfølgelig noen bra selskaper der. Men det er inntjening som man håper at skal dukke opp en eller annen gang i fremtiden, men som, hvor man legger enorm vekt på dette håpet. Man regner det nærmest som om ja, det er like godt som penger i banken. Og når du har en sånn situasjon, da blir du veldig følsom i forhold til, altså alle regnestykkene blir veldig følsomme i forhold til rentenivå. Så en bevegelse da i rentenivå får direkte utslag, og det er akkurat det vi ser i dag, altså i skrivende stund. Altså rett før vi gikk på luften her, så var S&P 500 opp 1% på denne nyheten om ytterligere en vaksine, mens Nasdaq var ned 0,3, altså Nasdaq, nå snakker jeg om futurene, Nasdaq-futuren faller 0,3, så der slår det ut. Og hvorfor? Jo, fordi du ser at både den amerikanske 10-åringen og den amerikanske 30-åringen faller i kurs, noe som betyr at renten går opp.
Så noen, og det var jo også det som ble diskutert blant annet av disse investeringsbankene i forrige uke, det er investorer som henger etter fingertuppene i vekst for at liksom det skulle komme tilbake igjen. Altså de er helt ned på, det er hakket før de glipper, altså de tåler ikke noe mer motgang nå. Og nå fikk de da motgangen i dag, og det, den gode nyheten ble for dem den dårlige nyheten. For altså, og hva er rasjonale? Jo, rasjonale er jo selvfølgelig at vaksinene vil bidra til å revitalisere, at vi får igangsatt økonomien, kanskje, altså nedstengninger kan bli kortere, økonomisk aktivitet kan komme i gang. Og hvis økonomisk aktivitet kommer i gang, så vil jo si at, eller så håper man at det samme skal skje med inflasjon, og hvis du begynner å få en økning i inflasjon, så vil de lange rentene helt opplagt gjenspeile det, med andre ord at lange renter går opp, og lange obligasjoner derfor faller i verdi. Det er vanskelig helt å skjønne den dynamikken, fordi at dynamikken med, altså hvis, sånn direkte med denne nyheten, så vil det jo være alt som er knyttet til å jobbe hjemmefra, vil jo være påvirket. Det har jo vært det som på en måte har reddet markedet til en viss grad. Det at man kunne, tenker du på? Ja, altså alle som tilrettelag for det. Det var i hvert fall en av storyene for året, har vært det som har drevet markedet opp. Nå er det selvfølgelig store subsidier på veldig kort tid som er den reelle årsaken ja, til at mye har steget. Det vil jeg argumentere for. Du ville logge en 1000 poeng lavere eller mer. Ja, nettopp. Altså på S&P da. Hvis vi ikke hadde hatt den største stimulien på kortest mulig tid tidligere i år. Nettopp. Men når jeg ser liksom på bare noen av komponentene på Nasdaq, så er for eksempel Apple ned 0,5%. Mm. Og de har jo masse gjeld, bare liksom teknisk gjeld på en måte. Mm. Men så har du Nikola opp, sånn at jeg vet ikke helt, altså det er clear as mud på en måte, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg skjønner hva du mener i praksis. Ja. Mm. Men tror du dem, altså tror du sånn diskontering kommer inn så fort i prisingen? Ja, jeg tror det, fordi det er the even bigger fool theory som har liksom dratt dette her. Folk har dratt dette, og det har man jo snakket om og vært åpen om, at dette har vært strukket ekstremt. Men så går det jo tilbake til en faktor som vi skal komme inn på senere, altså den der TINA-faktoren, altså there is no other alternative, slik at folk er i aksjer fordi de er tvunget inn i aksjer, og så har sentralbankene ligget der hele tiden og beskyttet deg mot tap. Altså den generelle investor, vi vet jo, vi skal komme tilbake igjen til at alle ikke er beskyttet mot tap. Norwegian er et godt eksempel på det, dessverre. Men jeg tror at, og det har gjort at, altså det at du ikke tror at nedsiden er reell, og det tror ikke investorer, altså uansett nesten hvem du spør, så svarer de at ja, men sentralbankene, altså, og definitivt de som har kommet inn i markedet etter finanskrisen, og det er tross alt en periode på 12 år nå, tror ikke, har ikke opplevd nedgangen, tror ikke egentlig at det er, og veldig mange av de som har vært der også tidligere, så de fikk med seg finanskrisen, tror at det er en materiell endring. Og det er store investorer som mener at det er så materielt at sentralbankene, de vil aldri tørre å slippe markedet. De vil aldri tørre å slippe dette markedet ned. Når det er sagt, så gjorde de det for 3 eller 4 år siden, eller hva det var, når vi så en ordentlig pareback av alle tiltakene. Nei. En veldig kort periode. Ja, en sentralbank gjorde det, ja, ikke sant? Altså Fed gjorde det. Jo, men det som Fed gjorde der, det ble mer enn kompensert av de andre sentralbankene, deriblandt Kina, Australia, Storbritannia, Schweiz. Sverige blir en liten spiller i dette, men ECB er en stor en. Japan, alle disse, de på en måte tok en slakken fra den, og det var jo årsaken at du egentlig ikke så større effekt i det. Jeg vet ikke. Jeg kan jo ikke si at jeg tror at sentralbankene på et eller annet, altså at sentralbankene generelt verden over sier at nå får dere klare dere selv.
til investorene, det tviler jeg sterkt på. Altså det har jeg også virkelig vondt for å coordinate effort med å si det. Altså hadde vi gjort det, så hadde markedene antageligvis halvert seg raskere enn noen gang tidligere i historien. Det hadde vært et resultat av det, og det tror jeg ikke. Det ville skape kaos. Det tror jeg ikke vil skje. Men problemet med markedet er at vi har ikke en enkel event som kan snu alt. Det finnes ikke vaksine for det her. Liksom. Nei. Og men det vi altså med mindre vi skal vi tror at Einstein var på villspor da han sa at liksom galskap er å gjenta noe som ikke virker, altså fortsette å gjenta noe som ikke virker i håp om at du skal få et annet utfall. For det er jo det i realiteten vi har da gjort siden 2008. Vi har bare fortsatt og fortsatt og fortsatt, og så har vi akselerert det voldsomt i år, ikke sant, med økt da stimuliene ekstremt i år. Men hva med da, altså jeg håper jo, men jeg har ikke noe grunn mer enn noen annen til å mene om dette, men at Biden skal se på dette med nye øyne og si at ok, stimuli er nødvendig, kanskje vi, fordi jeg tror ikke stimuliene blir borte, kanskje vi skal se på det på en annen måte, fordi alt vi gjør nå er å øke velstandsskapet, vi gjør de rike rikere og de fattigere fattigere. Skal vi nå omfordele dette? Skal vi gi penger til de som trenger det direkte? Gi penger til de som trenger det? Skal vi kjøre dette inn mot infrastruktur i stedet for at vi booster finansmarkedet til enhver tid og presser ned obligasjonsrenter og gjør det på den måten? Og så er tiden kommet for å faktisk forsøke. Ok, la oss si vi skal fortsette å anvende midlene, kanskje ikke i samme tempo på grunn av underskuddet på altså, og gjeldsøkningen til disse landene som er mest aktive her. Men skal vi fortsette akkurat som vi har gjort, eller skal vi faktisk forsøke et nytt tiltak her? Og jeg håper jo at man skal, altså det vil jo være positivt også for aksjemarkedene. Jeg tror de definitivt vil antageligvis korrigere noe tilbake, men det vil være stort, men det vil være positivt både for økonomien og aksjemarkedet dersom pengene kom ut som forbruk, reduksjon av gjeld, helst forbruk, øke soliditeten, fremfor å stimulere finansaktiva, som da ikke har, som i veldig liten grad har medført økning i arbeidsplasser og så videre, men har bidratt til ukultur, kan du gjerne kalle det, i form av at man har kjøpt tilbake, altså brukt disse midlene, altså billige midler til å kjøpe tilbake egne aksjer og manipulert på en måte resultater på den måten. Man har vel aldri fått testet kostnaden av å ikke ha moral hazard i markedet. Reell, altså virkelig. Nei, og det er jo det vi er midt i nå, at det er ingen kostnader for å manipulere. Det er bare å manipulere med alle tenkelige måter. For eksempel tilbakekjøpe aksjer. Bruk alle pengene. Ja. 98% av American Airlines sitt overskudd gikk til å kjøpe aksjer tilbake. Nettopp. Det er jo nesten en pyramidesvindel arrangert av CEO'en som har direkte bonus knyttet til aksjekursen. Nettopp. Ja. Det er utrolig, men jeg bare håper at noen nå vil se på dette med nye øyne og si at hør her, vi er nødt til å... Fordi man får en president som har suttet i altså vært politisk ledelse, altså ja. Han har suttet i senatet siden 60-tallet. Ja da. Så han er jo så old school som det går an å være på mange måter. Altså. Fra mitt perspektiv og fra mange sitt perspektiv, så tror jeg liksom det der å slippe å høre fra en amerikansk politiker så ofte hadde vært litt behagelig. Helt sikkert. Og jeg lurer på om markedet også får ned stressnivået litt grann bare. Jeg tror at alle kommer til å produsere mindre kortisol hvis de ikke hagler med Twitter-meldinger klokka 4 og 5 på natta. Altså. Ja. Det er i hvert fall mindre mulighet for å få sjokk. Uansett hvordan, altså sjokk, markedsjokk. Ja, nettopp. Uansett hvordan politisk helning man har, så er det når man har en sånn måte, ja. Jeg trenger ikke å snakke politikk. Jeg kjenner at jeg glir inn i politikk. Ja, men du kan det er så mye politikk i alle mulige kanaler nå, så kanskje vi burde. Men jeg håper jo i hvert fall at dette gir en anledning til å se på dette med nye øyne, for vi kan ikke fortsette det vi driver med, fordi det gjør bare at du får enda høyere verdsettelser og et enda større velstandskap.
Og det kan ikke være målsetningen. Og det er i hvert fall ikke til en president som sier at han er presidenten til alle amerikanere, uansett, uansett parti og uansett inntekter. Det, altså, man må jo se på tallene og se hva dette har ført til. Hva har man oppnådd til nå? Kunne man, noen må jo kunne si at la oss kikke på dette med nye øyne og se om vi kan oppnå hva vi kan oppnå med de midlene vi har til rådighet. Fordi mer stimuli, det tror jeg. Altså jeg kan ikke, rett og slett ikke se for meg at man ikke stimulerer ytterligere. Det kan jeg ikke se for meg. Nei, det har jo pågått siden 2008, så det fortsetter vel bare. Det som skjedde i forrige uke, som veldig få kanskje fikk med seg, med mindre du drev et kvantitativt fond, var at gode vaksinenyheter og en ekstrem bevegelse i etterkant ikke nødvendigvis er godt nytt. Jeg bare gikk kjapt gjennom Dow Jones, som har lang historie og forutsigbar lang historie. Og hvis du ser på de 20 største bevegelsene oppover på enkeltdager, så inneholder alle dem en tidsperiode i full krise, enten en finanskrise, en krig, eller nå er vi jo for så vidt i en krise nå, men ikke nødvendigvis i en finanskrise. Nesten tvert imot, ja. Og det var den største dagen noensinne var i 33, da hadde du 15% dag opp, og så har du masse fra den perioden, fra 87-perioden, fra 2008-perioden, en gang midt i 2020, da vi hadde en 11% dag, men det var jo midt der det svinger opp og ned hver dag. Og det ser ut som at den største enkeltbevegelsen, den som kom på starten av dagen, det ga seg jo ganske mye utover, og den feida jo ganske kraftig, den bevegelsen vi hadde på morgenen. Ja, den feida til altså dagen til etter, og dagen etter var vel S&P nede på samme nivå, ja, så vidt jeg husker. Men så har den tatt seg opp igjen derfra. Men hvis du driver et kvantefond der du er ute etter øra foran en dampøyvals, så ble du overkjørt denne gangen. Eller ja, mange ble da. De kaller det, de har alltid så bra markedsføring, de her de her kvante-eventene, de kaller det Quant Superquake. Ja, akkurat. Det er bra. Ja, the first Quantquake, hva var det i 2007? Ja, nettopp. 2008. Ingen fikk det med seg, med mindre du jobbet med. Nei. Det var en helt vanlig dag. Men jeg hadde jo inntrykk av, altså du så hvordan markedet steg her, men jeg snakket med en norsk investor som sa at han hadde aldri sett hele porteføljen sin i rød. Det kunne han ikke huske, at han hadde sett, altså alle posisjonene hans var røde. Altså når han så på skjermen sin, så var det knallrødt, alt var rødt den dagen. Og det var jo for de aller fleste en gledens dag da, når, som du nevner, ikke sant, markedet har den kraftige oppgangen. Men det igjen betegner hvilke type aksjer investorene har vært i. Altså hvis du var indeksinvestor i de aller fleste indekser, så gjorde du, altså Oslo Børs for eksempel, S&P 500 den dagen over 4% opp, så gjorde du det bra. Jeg må innrømme for egen del, altså det var den der kulen som passerte ufattelig nære, som du ikke ble truffet av. Du bare tenker, å, der var jeg heldig. For som likviditetsprovider, ikke sant, så jeg kjøper under markedet, selger over markedet, og heldigvis så var intra da, altså volatiliteten opp og ned, den gikk ikke i en rett strek, men det korrigerte og gikk opp, altså selv om det bare var til sekunder av og til. Det gjorde at jeg klarte å få ting tilbake igjen og trøyde det, men det der skulle vært en dag hvor jeg normalt sett, og den var veldig merkelig, for først skyter S&P'en, og jeg klarer å tjene penger i den, og så hadde jeg også en selgerordre i Eurostox, og den var ikke i nærheten av å komme opp til den selgekursen min, så jeg bryr meg egentlig ikke om den, fordi på dette tidspunktet så er S&P på vei ned igjen, og så plutselig så ser jeg at jeg selger Eurostox-indeksen, og når jeg skifter skjerm for å se hvor markedet er nå, så er den 10 poeng over der hvor jeg akkurat har solgt, altså på et sekund, så det var sånn, den sto stille lenge, altså, og nå snakker vi ikke om bare sekunder eller mikrosekunder eller noe sånt nå, men den sto stille i minutter mens S&P gikk, og så plutselig, altså den steg, men det var ikke i nærheten, og så gikk den helt ape, altså til oppsiden, og jeg liksom jobbet rundt den posisjonen og så videre, og så deretter så var det gull som falt, og så faller gull først i løpet av 15 minutter, og så braker den ned i neste periode. Så det var,
Og de var store bevegelser. Altså bare for å illustrere den dagen hvor Trump kommer ut av sykehuset høy på steroider, hvor han stanser forhandlingene med demokratene om stimulipakken. Da faller S&P 64 poeng på 15 minutter. Og det var en kjempebevegelse, bare så det er sagt. Her steg S&P 96 kvart poeng på tilsvarende periode. Så det, er, det vi ser her er en voldsom bevegelse. Det var en som heter John Quigley som driver et kvantefond på altså forvalter 3,9 milliarder dollar. Og han sendte et notis ut til sine kunder for å prøve å kvantifisere hvor sjelden denne bevegelsen er i et vanlig marked. Og han sa at sjansen for at det her, en sånn her dag skal skje på en tilfeldig dag, er 16 digit number followed by 63 zeros. Akkurat. Det de skriver, det er Bloomberg som omtaler det da. Så det er et astronomisk tall. Ja, altså jeg så en av disse investeringsbankene nevne 15 standardavvik, og den andre nevnte 13,7. Men nå må vi... Når du kommer over en 3-4 standardavvik, så er jo sjansen så minimal. Ja, altså du kan si 3 standardavvik, da har du jo liksom en mindre enn en 1% sannsynlighet for at det skal skje i løpet av en dag. Så du kan da tenke deg, hvis du da har en 15 standardaviks bevegelse, det skal ikke skje i vår levetid og alt det der greiene der. Men det de... Se på der, det de måler, det er forskjellen mellom vekstaksjer og verdiaksjer, bare så det er klart. Altså vekst, skråstrekk momentumaksjer og verdiaksjer, altså selskapet med inntjening. Det er det de ser på, altså den endringen. De ser ikke på vekstaksjenes fall, men de ser vekstaksjen i forhold til verdiaksjer, fordi det som har skjedd er at folk har vært short verdiaksjer, long vekst og momentumaksjer. Det har liksom vært tema nå i flere år, og blitt forsterket blant annet gjennom Robin Hood, som vi har snakket om hele tiden der. Det går jo, og han David Daytrader, ikke sant, det alt går i momentum vekst, ikke sant. Altså det er klart at når du går på lufta og sier at du akkurat har kjøpt en eller anbefaler en eller annen microcap aksje, og 2 millioner følgere kaster seg inn i den aksjen, og så sier du jøss, se den, jeg hadde rett, den steg. Ja, no shit, Sherlock, stiger den. Det er, ja, ikke sant? Det er ikke mange aksjer tilgjengelig i den, så når 2 millioner mennesker legger inn kjøpsordre, så per definisjon så går jo den rett opp. De kommer jo aldri ut igjen, ikke sant? Altså, det vil jo bringe dette like langt ned. Men det er dette forholdet som er denne quant-quaken da, i dette. Og, tror du folk konka det? Ja, det tror jeg. Det, av kommentaren jeg har sett, så tror jeg det. Og når jeg ser, altså det gjelder både kommentaren fra de store investeringsbankene, fra hva de opplevde i markedet, men også fra meglerhus som på en måte bruker seg alt fra retail til altså det er veldig få retail-investorer hos for eksempel Goldman Sachs og Morgan Stanley, men det er veldig mye av det hos for eksempel Interactive Brokers og disse. Så det er helt opplagt at her ser du på sjøen, og så du vet ikke hva som er under overflaten. Og jeg har ikke sett noen egentlig jo, jeg tror det ble kommentert noe om dette. Jeg tror det noen dager etterpå ble kommentert noe om dette i Dagens Næringsliv. Så jeg tror faktisk det har vært kommentert her, men hvorvidt det har vært kommentert i norske meglerrapporter, det vet jeg ikke. Men det var i hvert fall stort. Det var virkelig stort. Og det som tilsynelatende var en gledens dag for markedene og for alle som frykter covid, og det er de fleste av oss, ble en dramatisk dårlig dag for mange. Kan du huske en nyhet i historien som har påvirket verden, absolutt hver person på jorda, like mye som deg? Nei, da må jeg liksom tenke meg
atombomber. Nei, jeg kan ikke det, ikke på samme måten, ikke sant? Jeg husker jo, for jeg var i markedene da russerne gikk inn i Afghanistan, og liksom, det er klart at det påvirket voldsomt finansmarkedene den gangen, og ikke minst råvaremarkedene som jeg var i. Ja, men du snakker ikke engang om finans, men bare verden. Ja, nei, det er akkurat det jeg sier, altså det påvirket ikke verden på den måten, så jeg, kanskje ikke. Fra noe veldig stort til noe litt mindre, og det her blir jo derimot skrevet ganske mye om i avisa, og det megler han sin egenhandel, og jeg tror det er analytikere som har. Jeg bare tenkte under den der under markedet at jeg skulle ta med den der om I forte. Ja, fordi og det var nyheten om at vi, altså tidligere vice sentralbanksjef Egil Madsen tar jobben som som administrerende i Forte Forvaltning. Unnskyld, Forte Finans eller Forte Meglerforetak, jeg ikke sikker. Og så jeg tenkte at jeg nevnte dette for en jeg kjenner som da som er investor og har også jobbet i finans, og så sier jeg det var godt gjort av Forte å få inn han. Ikke sant, en solid fyr fra sentralbanken, men da svarer hun tvert at liksom, er det positivt? Det at du kan, altså der hadde du dette fondet deres som måtte legges ned, og som jeg, så vidt jeg vet, enda ikke har klart å betale ut dette kreditfondet, som da taper 50% av verdiene til investorene fordi det viser seg å være fullstendig illikvid, og slik jeg forstår det, så har de enda ikke fått oppgjør. Og så svarer foretaket med, altså, og det er klart at du kommer under, sikkert under en viss sånn regulatorisk overvåkenhet, for å si det på den måten, når du har hatt et fond som skulle ha daglig likviditet, og som ikke kan, hvor de er helt umulig å innløse, og dette skjedde jo i forbindelse med covid-krisen. Og som hun sier, hun synes ikke det var positivt i det hele tatt, at alt du trengte å gjøre var å skaffe deg en fra forvaltningen, og så var liksom alt dette unnskyldt. Hva med de som tapte? Hva med de som tapte 80 millioner kroner eller et eller annet sånt på dette? De som sparte, hadde sparemidlene sine i dette fondet? Trodde jeg at de så positivt på det? Og jeg må jo si at jeg synes det var et utrolig godt poeng, og jeg synes det ble fremført liksom. Altså det fikk meg til å tenke, og fikk meg også til å, det slo meg at liksom jeg hadde ikke sett den siden av det, selv om jeg normalt sett ser den siden av sånne situasjoner. Jeg synes jo, isolert sett, det at de får Egil Madsen som sjef er en positiv ting. Men jeg må jo si at det er jo noe i det, fordi du nærmest isolerer deg fra kritikk, eller i hvert fall at det skjer noe dramatisk med deg, når du får inn en person som Egil Madsen på toppen av selskapet. Så det er jo antageligvis da, du kan se det på to måter, det er det definitivt det riktige trekket gjort av selskapet og få inn en med høy grad av troverdighet på toppen. Men hva gjør man for å kompensere investorene for de tapene som de har hatt i dette? Forhåpentlig så gjør de noe, det vet jeg ikke, men de prøver jo fortsatt å selge deler av denne porteføljen, og dette var jo på en måte. Så det er to måter å se dette på. Altså min take var som sagt positiv, men jeg ser helt klart den andre siden, at hvis du var investor her og halvparten av pengene dine forsvinner, og du har enda ikke klart å få ut de midlene, så er du ikke i godt humør, altså. Så det var den. Jeg prøver meg igjen. Ja, kom igjen. Det har vært skrevet mye om meglere og kanskje mest analytikere av sin egen handel. Ja, det er denne Arctic-saken som, som, så vidt jeg vet, så var det vel Finansavisen som hadde den saken først, og som er liksom driveren av den saken, og så har DN også skrevet om den. Og det som blir jo lagt frem som veldig negativt. Ja, de har jo skin in the game da. Ja, jo, men, og derfor så tenkte jeg at den er interessant å snakke om. Fordi jeg leste en kommentar fra Jan Petter Schissner, som jeg kan også stille meg bak der, hvor han sier at meglere må velge om de skal være meglere eller om de skal være investorer. For hvem er det du snakker med
som kunde når du snakker med meglerhuset, er det en megler, eller er det en investor, eller er det en som på en måte allerede har posisjoner i dette her og ønsker at dette skal gå i sin favør. Og det er klart at den tvilen er jo ubehagelig. Så tenker jeg jo at i en sånn situasjon så kan det oppstå veldig mange konflikter. Nå tror jeg ikke, så vidt jeg har sett, så har Finanstilsynet, altså de har jo kommet på denne saken kun fordi den har vært i pressen. De har jo aldri, det er jo ikke de som har avdekket dette her, det er fordi presseoppslagene, og da interesserer de seg, og de har naturlig nok ingen kommentar. Men jeg er sikker på at de ser på dette, og da, så det er jo ikke avgjort, altså det er jo ikke noe som tilsier, i hvert fall så langt, at her har det, at det har foregått noe som ikke burde, altså som brudd på reglene, det har man i hvert fall ikke konkludert med. Men det stiller jo spørsmål om dette med roller, om prioritering. Er det for eksempel informasjonsverdi i dette? Altså tenk deg selv at et meglerhus, som du vet også hvor meglerne sitter og kjøper de gode aksjene selv, når de kommer til deg og anbefaler en aksje, hva er det første du kommer til å spørre om? Jo, det er om de har kjøpt det selv. Og hvis de ikke har gjort det, så kommer du og sier, nei takk, da er jeg ikke interessert. Sånn ville jeg tenkt. Ikke sant? Altså, umiddelbart ville jeg sagt. Det er jo syretesten på enhver sånn telefon. Det er jo, hvor mye har du investert selv? Hvor mye av pengene dine har du puttet i dette selv? Hvis det er så bra, har du belånt noe? Nettopp. Hvis det er så fantastisk som du sier, hvor stor er din posisjon i det? Så det blir jo mange sånne dilemmaer i dette, og jeg er sikker på at, og den siste nå var jo at en av, jeg husker ikke om det var en megler eller analytiker, jeg tror det var en megler, da er samboer med en som sitter i styret i et av disse selskapene som han hadde aksjer i, og hvor man ikke har da disclosed dette, at man da presumptivt kan være i en innsideposisjon. Altså det er jo flere ting her som på en måte er litt rugglete da. Så får man se. Altså det, men hadde du ikke mange sånne saker tidlig på 2000-tallet der det var mye sånn, husker det var han som var fra Pareto som hadde drevet på med i Singapore med noe innsidehandel, og han ble jo dømt også. Og så var det han journalisten som har skrevet det nå i gamle dager. Altså det var masse sånne skremselsaker, sånn at folk holdt seg passe i tøyland. Ja, det er mulig. Jeg husker ikke alle disse sakene. Men det er lenge siden vi hadde sakene, jeg mener. Altså, men jeg tenker jo at liksom når støv har lagt seg her, altså Mats Syversen, som er sjef i Arctic, han har alle de, altså han er en ringrev i dette her, så han vet akkurat hva han skal si og hva han ikke skal si, og han har liksom venner overalt, så jeg er sikker på at han vet å beskytte. Han har jo vært en Lazarus et antall ganger hvor man har liksom trodd at dette går ikke bra, men han lander på bena hver gang, og det gjør han sikkert i denne saken også. Jeg kan ikke tenke meg noe annet, men det stiller jo veldig mange spørsmål som jeg føler at burde bli besvart. Hvordan skal man tolke det? Altså DNB sto i hvert fall frem i en av disse avisene, det måtte vært DN, tror jeg, og sa at vi tillater ikke. Og da er det veldig greit, da vet du akkurat hvordan situasjonen er. Ikke det bare, og så lenge du discloser, så kan du gjøre hva du vil. Jo, men da kan du si at da har du nødt til, altså hvis du, men når discloser du, ikke sant, da må du ha regler for dette, og ved at du gjør dette, vil det da være rimelig at du som kunde kan si at, ok, nettopp som vi var inne på, hvor mye av dette har du kjøpt? For vi, ikke sant? Fordi hvis ikke dette er verdt, altså hvis det ikke er verdt at du som megler går og kjøper dette, så gidder ikke jeg å kjøpe det heller. Fordi jeg vet at dere kommer til å ta det som er det beste. Men CNBC har jo sånn her, når du blir intervjuet om et tema, så kommer det opp en sånn plakat som sier, så mange aksjer er du personlig og familiemedlemmer og ditt og datt, og en veldig ryddig måte å gjøre det på da. Ja, det kan være, men jeg sier at dette åpner for, det er mye dilemmaer her da. Men du kan jo la folk bare ta avgjørelsen selv hvis det discloser. Ja, klart. Og så er det strenge regler for disclosure. Ja, absolutt. Men jeg tror det er nesten det som er reglene. Ja, antageligvis. Men så snakket jeg med en fondsforvalter om dette her, og så sier han til meg at, ja, han sa, det morsomme er at vi alle snakker om ESG, men ingen bryr seg om G-en i meglerhus.
ESG er det miljøet. Ja, miljøet, ikke sant? Og governance, altså corporate governance er jo gen i ESG, er corporate governance. Mens altså alle er opptatt av dette, alle markedsfører dette, til og med altså meglerhusene gjør det også, men corporate governance i meglerhusene, det er det ingen egentlig som bryr seg om. Dette var, altså det er ikke direkte til denne saken, men det var denne saken som fikk, som vi snakket om, fordi det var vedkommende ringte om denne her og hadde et syn på det. Men det var ikke direkte, altså det var ikke mot denne, men dette var generelt. Og det er jo egentlig sant. Altså, det er jo litt, det er jo spesielt når alle skal ha denne, nå må du ha det ESG-stempelet for at investorer skal være interessert. Men hvis ikke ESG er da hos meglerforetaket, altså, ja, og opptrer etter det, så bryr du deg ikke. Da er det jo egentlig bare spill for galleriet, dette her andre. Jeg synes det største problemet med denne saken da, som rullet opp, var jo det at det her var Merkur-aksjer, hvis jeg husker riktig. Ja, det var i hvert fall, ja. Så det var sånne små selskaper der det er enorm mulighet å påvirke med relativt små kjøp. Og her hadde jo tre meglere fått seg posisjon på 190 millioner kroner. Jesus. 190 millioner kroner, ja. Så neste gang en eller annen sier til deg at du overdriver hva meglere tjener, så tenker jeg at den her kan godt, nå er jo sikkert det vært kursutviklingen, altså verdien i dag, de har sikkert, eller god mulighet til at de har klart å komme seg inn på en veldig gunstig kurs, men likevel, tre meglere eide aksjer i et selskap for 190 millioner kroner. Ja, det er litt avhengig av hva som står før megler, tror jeg, kommer du tjene. Ja, mulig. Hva du megler. Ja, det er riktig. Helt aksjemeglere opp. Tjener vel ikke så verdens lenger. Ja, dette var jo aksjemeglere. 190 dette var, ja. Ok. Så du kan si det var betydelig da. Så, men det er jo selvfølgelig mer en prinsippsak enn noe annet. Ja, nei, det, er, altså, det kan jo også være en regulatorisk sak, men som sagt, jeg tror Mats Syversen klarer å navigere dette vannet. Ja. Slik at det neppe blir noe ut av det, men jeg tenker at det reiser en del spørsmål, og som man egentlig burde være opptatt av som investor også, hva man kunne der, så ville jeg definitivt, ok, dere sitter alle og kjøper av disse her aksjene, det er en aksje, og da vil jeg gjerne være med på det løpet dere kjøper, men altså copy trading megler der, ja, rett og slett, men når dette skal se, ja, fordi du regner med at de er godt informert. Men når de skal selge, hvem er det da som selger? Ja, nei, det er problematisk. Hva er prioriteringsrekkefølgen da? Det vil jo være en like interessant sak. Men de har vel en edge når det kommer til spesielt de her små norske selskapene. Skal jeg tro at meglerne har en? Selvfølgelig har de det. De har jo direkte innsyn. Det er ikke bare utenlandsk flyt i Merkur, skal jeg tro. Nettopp. Altså, de har direkte innsyn i disse selskapene, ikke sant? Og ser hvem som kjøper. Ja. Samme 50 stykker som sikkert kjøper i alt mulig, skal jeg tro da, uten å sette. Ja. Altså, det er litt sånn gammeldags Oslo Børs, egentlig. Ja, det, altså, det, ja. Når de satt inne på teaterkaféen og tegnet tikkere i suppa. Way back. Ja. Det var sånn, det var skikkelig innsidehandel på Oslo Børs. Og 70-tallet, 80-tallet. 80-tallet. Det var før min tid. Du har skrevet på, jeg forstår egentlig ikke helt problemstillingen på det neste tema du har ført opp, så du må gjerne, nei, ja, eller hvorfor det her blir tatt opp da, men altså porteføljesammensetningen. Og hvordan du skal sikre videre oppgang for forvaltere. Jo, altså, eller videre oppgang på finansporteføljer, det er jo nettopp det at når vi nå har en negativ rente på veldig mange obligasjoner allerede, altså statsobligasjoner, og i praksis så kan porteføljeforvaltere kun gjøre, eller de kan gjøre flere ting, men de aller fleste gjør aksjer og obligasjoner, ikke sant? Alle oljefondene, det er aksjer og obligasjoner. Og det som har skjedd i år er jo at aksjer har gått opp ved stimuli, og det har også obligasjoner gjort, fordi disse stimuli-tiltakene har presset renten ned. Men nå har vi en situasjon hvor du ser at renten, i hvert fall den lange enden av renten, begynner å tikke opp, i hvert fall for USAs del, har vært litt også for Europa. Nå kan du jo risikere at du ikke har, altså at diversifisering, du hadde veldig god diversifisering under covid,
Men diversifiseringen nå vil være mye mindre. Og hva gjør du da? Og hvor mange er det? Altså vi har jo snakket om det å investere i alternative typer av investeringer, sånn som obligasjoner som ikke er avhengig av en økonomisk utvikling, sånn som katastrofeobligasjoner, life settlements og den type ting. Men det, du kan jo også investere i fond som trader på en annen tidshorisont. Altså, for eksempel, hvis du kjøper deg 4 norske aksjefond, altså sånn off the shelf norske aksjefond, så kan du ikke forvente at de diversifiserer deg mot en nedgang i det norske aksjemarkedet. Har du noen gang kunnet gjort det da? Hva tenker du på? Har du noen gang kunnet tenkt at det var... Nei, nei, jeg er helt enig. Du kan ikke det, men det er fortsatt folk som tror at de er diversifisert ved at de har DNBs fond, Nordeas fond og 2 andre fond, ikke sant, som egentlig gjør akkurat det samme. Og så blir de overrasket når korrelasjonen går mot en ved en nedgang. Men for at du skal kunne gjøre noe, altså nå, jeg må jo si at mange av de nordiske hedgefondene har gjort det veldig bra i år, og har faktisk gitt deg reell diversifisering. Det finnes en rekke svenske som har gitt deg god diversifisering, og noen norske har også gjort det. Men hele tiden har man blitt pushet vekk fra den type investeringer, altså de regulatoriske myndighetene, og det gjør jo at det er mye vanskeligere for forvalterne av porteføljer. Du skal være ganske sterk i ryggrad hvis du sier, vet du hva, jeg tror ikke på denne kombinasjonen, eller denne kombinasjonen er ganske utsatt nå. Vi bør gjøre noe annet med en del av porteføljen vår. Det man i stedet sier er at ok, men de andre kommer også til å tape, så det er ikke så farlig da, så lenge alle andre taper, så hvis ikke jeg taper mer enn de andre, så blir jeg tilgitt. Men nødvendigheten og viktigheten av å tenke diversifisering nå, prøve å finne alternative inntektsstrømmer, den er ganske høy, opplever jeg nå. Spesielt med tanke på det vi ser i det lange rentemarkedet. Men hvis vi må spille djevelens advokat da, så har jo du sagt det her siden vi startet podcasten. Mm. Logic har tjent penger i den tiden, Deepfield har tjent penger, Universa har tjent penger, altså en hel hev har tjent penger hele veien gjennom her, og gitt deg diversifisering. Brommer multi-strategy for den saks skyld. Men ingen som hører på podcasten har tilgang til de helst for nå. Jo da. Jo, Deepfield, definitivt. Logica vet jeg ikke, for jeg vet ikke hva Universa, nei, fordi det er alt for høy minimumsandel. Brommersystemet er, som er svensk, og underlagt svenske finansinspeksjonen, der er det jo liten. Jeg husker ikke hva nettotegning, altså minste nettotegning er der, men det er ikke noe spesielt høyt det. Så man har faktisk det. Ok, interessant. Men du ser veldig lite av det. Men jeg tror du ser der hvor det er hvor noen av de store uavhengige rådgiverne er inne i bildet, og du ser på porteføljen til noen av de kundene, så tror jeg det er definitivt at den type diversifisering blir brukt. Så hvis du ser på Hedge Nordic-tallene for den siste perioden nå. Ja, altså, har ikke det kommet noen nye tall nå? Nei, men altså, vi har fått for oktober, og det første, det er egentlig to ting å si om det med oktober. Og det ene er jo at, husker du det vi sa i forrige podcast, nettopp at, og det var som han megleren sa til meg, at årsaken er at man hadde fått tegninger tidlig og store tegninger i sånne emisjoner, blant annet på Merkur Market som ble overtegnet. Det vi så i oktober var jo nemlig at de selskapene på Merkur Market, disse mest utsatte, falt kraftig, og gjett hva som skjedde med de fondene som hadde tjent gode penger i september. De tapte penger akkurat i oktober, altså. Til tross for at andre ting gikk bra, så tapte de. Så det var nok akkurat som det han megleren sa, det var at man hadde fått anledning til å tegne seg i emisjoner som var veldig populære, og hadde latt tegnet høyt fordi de visste at det var veldig, veldig populære. Den som made a bounce back. Det er Quantfuel du snakker om nå, eller?
Ja, det er en av selskapene. Ja. Det er bare en av selskapene, men det var jo en haug av selskaper som på Merkur som hadde kraftig fall, altså aldri, veldig mange av disse som de nye selskapene hadde kraftige fall i oktober. Den som reiste... Jeg har ikke sett på denne lista her. Jeg må si at det er ekstremt mange jeg ikke har hørt om. En til annen som blir omtalt i media, men ja. Det er veldig vanskelig. Det må være veldig vanskelig miljø og eller økosystem å navigere som investor. Ja. I forhold til å få nok informasjon for å kunne handle. Men det ligger også i Merkur Markets å holde på sin natur. Det er at du får mindre informasjon om dem. Det er jo også, dette er ikke en børs, ikke sant? Det er en trading facility, ikke sant? Så det er en markedsplass som har lavere informasjonskrav enn om det var på Oslo Børs. Og det fremkommer, hvis du ser på Oslo Børs sine sider, så fremkommer nøyaktig hva forskjellen er, og vi listet opp forskjellene her i en podcast, om det var forrige eller... To-tre ganger siden. Slik at det er en forskjell, så... Altså, investorer burde jo egentlig aldri risikere penger uten å vite hva... vite hvordan markedene fungerer og sånt, og jeg håper at man ikke gjør det, men det virket jo... Det ble jo det motsatte en periode, for da skulle man inn i alt som var nytt på Merkur Markets, og da begynte jo vi å se at selskapene falt 20% på første noteringsdag og 25% på første noteringsdag og den type ting. Ikke sant? Da vet du at ting ikke er så bra. Men i hvert fall så... Jeg ser bare på den beste performeren da, som jeg aldri har hørt om for noe. Nordkod. Mener med det. Fisk. Ja, det høres veldig, veldig fisk ut. De omsetter for 6,9 millioner i kvartalet. Altså det var enormt små summer til å være et børsnotert selskap. Ja, nå er det ikke børsnotert, det er på en MTF. Ja, det er akkurat en MTF. Så det er forskjell. Men det er så små summer, og så tenker jeg at de står i samme, ja, i samme på en måte, altså står ved siden av Statoil, eller står ved siden av Equinor da, ja, på skjermen, og det er det som er at det er vanskelig. Man ser seg litt blind på, ja, på det her, tror jeg. Og nei, det er risikoen bare. Det er så åpenbart at men samtidig som det fikk Merkur fikk negativ oppmerksomhet, altså fordi selskapene, de nye selskapene falt umiddelbart når de ble notert, så hadde jeg inntrykk av at mange investor og for så vidt meglere slapp Merkur Markets selskaper som om det var varme poteter i Holt, altså. Du har ikke sett mye om disse mye Merkur kjørt i pressen i det siste. Nei, det var ikke det. Så, tror du det var plasserte saker det som var tidligere? Der det var mye sånn, i mangel på et bedre ord, housing av... At det var housing, det er jo utvilsomt at det var i det, men altså, om man har organisert, plassert saker, det aner jeg ikke. Det som... en ting som var interessant å se apropos oktoberresultatene, da, det var dette Polar Multi-Asset som var opp 8%. Det var det som liksom virkelig dro i gang. Det var igjen disse DNB-folkene. De hadde en sånn fantastisk introduksjon på Hedge Nordic, og så falt de kraftig. Og nå er det slik at de lå i minus for året, til tross for at de var opp 20% liksom den første måneden. Det er disse som har gått ut og markedsført seg at de er kraftig short det amerikanske markedet. Og i oktober så var jo det, så da var de faktisk opp 8%. Og gratulerer for det, liksom at den gikk inn, for vi håper at de har... at de klarte å dekke det før covid-nyheten kom. Men jeg husker når de kom med negativt resultat, da tok det godt over en måned å få resultatene deres, altså før Hedge Nordic fikk resultatet fra dem. Men når de nå hadde et godt resultat, så tok det bare noen dager, altså da var det 2 dager inn i måneden, og så offentliggjorde man det. Det er ikke smart å gjøre, fordi sånt vet jeg irriterer investorer. Det er jo bare, altså det her fondet, det husker jo, det var dem som stiftet, var det rett etter det smalt, eller rett før det smalt, jeg husker ikke, i mars. Ja, det er riktig, jeg tror mars var den første måneden deres, men... Mars var 20%, og sånn den startet. Ja, nettopp. Og det er klart at det er... Så ned 1,5%, og så opp 4,3%, så ned 4,6%.
og ned 4,7 og ned 14,2, opp 2,2 og nå opp 8. Ja. Litt av en, altså, ja, det er volatilt. De er opp 6% for året, men herregud altså, ja, nå har de liksom kommet seg i pluss for året takket være oktober-resultatet. Det høres ut som tarnene, men det er tredje liksom. Ja, men ja. Men så vidt jeg vet så bruker de CFD-er, fordi de markedsfører. De her bruker CFD-er? Ja, de bruker, ja. Å, da. De bruker CFD-er til å, som for å posisjonere seg. Det har jeg aldri hørt om før. Jo da. På det nivået. Ja, nei, det er heller ikke. Kan du kalle det et hedgefond? Og ja, det er det. Altså, det er jo bare måten fondet er organisert og registrert på. Så må det liksom gå under alternative fond. Ja. Så det er ikke noe gærent i det, men original måte å gjøre det på. Ja, det er ja, veldig original måte å gjøre det på. Men det kan også ha noe med størrelsen å gjøre, fordi du må opp i en viss størrelse før du får adgang til, før du kan liksom bruke, for eksempel for prime brokerage og den type ting, så må du opp i en viss størrelse. Ja, en ISTA for den saks. Ja, en ISTA tror jeg du kan se bort fra hvis du ikke er veldig stor. Men og jeg tror ikke at de har behov for ISTA-avtaler heller, men ja, de klarte i hvert fall å gi et positivt resultat da, mens de fondene som gjorde det bra måneden før, som da var en krevende måned, ikke sant, de ga dette tilbake igjen, og da var det nok mye mye som den megleren sa, altså at når vi sa at det var godt gjort av disse fondene, så sier han megleren at det var helt oversett, nemlig at de har fått en, at de fikk stor tildeling i emisjoner som de visste var som de visste ville bli populære. Så vi får nå se. Men nordiske hedgefond har jo gjort det ganske brukbart da, som gruppe, det skal sies, ikke sant? Jeg husker ikke hva hovedtallene der er. Jo, skal vi se, hvordan er det? Den er... Jeg har dem her. Ja, danske hedgefond er i snitt opp 2,7% i år, finske 1,88. Norske 2,1. 2,14 og svenske 1,16. Så Norge ligger som nummer to, men med positiv avkastning da, hvilket børsen ikke har hatt. Så det har vært, altså, det har jo vært en bra diversifisering hvis du hadde investering i snitt av disse fondene da, for å si på den måten. Ja, og hvis man starter i 2004 der referanseindeksen eller hva deres liste er, så er det opp 259% siden oppstart. Så det er jo en veldig sånn flat fin kurve det her da. Det her er jo ikke hedgefondverden er jo ikke akkurat der du får de største utslagene, med unntak av hva det heter, det fondet som fikk noen 1000% i mars. Universa. 150%, altså indeksen har gått fra 100 til 250. Det er interessen. Det var det dem du møtte før det her skjedde da. Er interessen av dem større enn det var da? Universa? Ja. Ja, altså, ja. Det er klart at de... Men det som er det unike med universet, jeg ble faktisk spurt om dem nå i helgen av to helt forskjellige investorer, men det som er unike med universet er at de på forhånd definerer hva kosten, altså forsikringskosten din kommer til å være. Det er en annen måte å pakke det inn på, synes jeg. Ja, fordi du vet da hva dette koster. Altså, det er ikke, altså, de bruker opsjoner, og opsjoner, hvis du skal kjøpe dem, vil koste deg netto premie, men de har satt en grense for hvor mye de bruker, og så de opererer med det. Så apropos det som nå er blitt små selskaper, Norwegian. Hva du synes om at staten ikke vil baile ut regelrett Norwegian basert på deres strukturelle, altså basically basert på deres lånebilder? Altså jeg forstår jo det. Altså når du har så mye gjeld som Norwegian har, altså her blir det jo en sånn konflikt mellom viktigheten av Norwegian, arbeidsplasser, infrastruktur og den biten der, og det rent finansielle. Nå skal det sies her at jeg sitter med obligasjoner, og på grunn av at jeg hadde obligasjon i Norwegian, også da påtvunget aksjer i dette her. Men jeg har full forståelse for det, at man sier at her er det for mye gjeld. Greiene er at du kunne jo sikkert kjøpe denne gjelden tilbake for brøkdeler av staten, gjør det. Staten eller hvilken som helst annen. Det er jo det som det er jo derfor hedgefond også blant annet har gått inn i Norwegian, men har gått inn i veldig mange av disse flyselskapene, fordi de har kjøpt gjelden
til veldig lave verdier og har tenkt å bli rett og slett aktivister i forhold til det. Ja. Og det er klart at hadde staten fått med seg hedgefond på der sånn, så hadde du i hvert fall hatt en skikkelig forhandlingspart. Jeg tror, altså når de hadde den forrige emisjonen i Norwegian, så ble den drevet av meglerhusene, og jeg synes ikke at gjeldsinvestorene fikk en bra deal der i det hele tatt. Jeg synes den var kjempedårlig. Men hvis det slik at, og det gjør jo nå at det er ekstremt vanskelig å få penger til dem. Mm. Men tenk deg antall arbeidsplasser her, og så kan du sette det i et annet perspektiv. Og det er perspektivet med tapet til Statoil, ikke sant? Altså, når Statoil taper 200 milliarder kroner, og du kan ikke bruke 5 milliarder kroner på Norwegian, det er liksom... Men det er, greia er at... Men er det ikke litt... Vi snakker om altså moral hazard. Jo. Hvis du da tar en punt på Norwegian, og du bare tenker at den blir bailet ut, og så tredobler du pengene dine, hvordan lærepenger får du som investor, eller som sjef, eller som... tidligere grunnlegger eller, ja, men hele leddet der, at bare du klarer å fucke opp nok, så blir du bailet ut. Ja, men, hvis du klarer å kjøpe rett og det før. Skal du, ja, men du tar jo da en sjanse, for du vet ikke dette her. Hva har vært tilfellet med Norwegian? Jo, i april 2016 nådde vel Norwegian toppen sin med 217. Da var den verdt 217 kroner. Den har da falt 99,8% siden det. Så de aller fleste aksjonærer, vil jeg påstå, som har sittet med Norwegian, har blødd seg ihjel. De har hatt det virkelig fælt. Det er en av de styggeste grafene jeg har sett. Ja, den er jo helt ekstrem. Og uansett ekstrem. Om du tar year to date, er jo helt grusomt. Og jeg skal like å se Verdipapirfondets forening hevde igjen at det bare du sitter lenge nok i aksjer, så er det ingen som har tatt penger og så videre der. Altså, si det etter at du har sett Norwegian-grafen. At den tilbake til 217, det tror jeg du kan skyte en hvit pil etter. Jeg har hatt mye glede av Norwegian, og derfor så er jeg liksom sånn torn in my arguments her. Jeg har hatt mye glede av, tror jeg at de overlever. Jeg tror det er mindre enn 50% definitivt sjanse for at de overlever. Men hvis de overlever, så er det fordi noen, altså da noen kommer inn og renegotiater hele dette her og dundrer løs på Boeing og får de til å utbetale. Ja, det er det eneste kortet de har omtrent. Ja, men det burde jo være et kort. Og så, men hadde jeg vært staten, og hvis staten skulle vurdere å gå inn, så ville jeg på en måte ha... Altså det er klart at der hvor du har gjeld som er sikret, den vil jo være sikret uansett. Gjeld som er sikret er sikret, ferdig. Men der hvor du har gjeld, altså aksjer, nulles, det vil si at de der aksjene jeg har ville gå til null. All gjeld som ikke er sikret ville gå til null hvis staten skulle gå inn, fordi du må på en måte... Det må jo bli et selskap som kan drives videre, ikke som du 6 måneder senere må ut med nye 5 milliarder til. Da, ikke sant, hva har du oppnådd da? Men, hvor mange ganger har de bailet ut SAS, altså skandinaviske landene? Og det er et godt poeng. Det er 10 ganger, så det må jo være noe sånt. Ja, nettopp. Det er mer enn Argentina, liksom. Altså, altså de her selskapene er jo, altså det er jo en måte å få en stor formue, nei, en liten formue å starte med. En stor formue, et flyselskap også. Og det er jo, altså, det er jo, hvor skal det her ende? Det? Ja. Jeg leste lørdagens finansavis i dag faktisk, og da sto det at hvis du tegnet deg for et x antall aksjer, jeg husker ikke hvor mange det var, i SAS, så fikk du gullkort, og hvis du flere aksjer, så fikk du diamantkort, og det fikk de, og dermed fikk de en voldsom tegning. Dessverre har jo ikke Norwegian noe, altså om du får det bonusprogrammet til Norwegian er ikke det samme, ikke sant, altså som å ha et gullkort eller diamantkort med SAS, men det var jo i det minste kreativt da, for å få penger. Men samtidig så tenker du, altså det har større kostnader enn det vi tror. Alle sier, ja, men da kommer vi ser, og det kommer alltid noen, og Bråten kommer og den biten der, men det er bygget enorm infrastruktur i Norge på flyplasser som følge av aktiviteten til Norwegian. Uten tvil er det gjort det. Hvordan å konstruere en slags bad bank? For problemet med SAS da, jeg må tenke. SAS sitt problem. Norwegian sitt problem er basically en avgjørelse. Det at de skulle ta over verden og kjøpe en hundretals fly på en ordre. Og når alt var fantastisk og Bjørn Kjos var genierklært. Og det har jo noe, henger jo noe som en sånn enorm albatross rundt halsen deres. Og SAS har de der gamle lukrative avtalene fra 70-tallet.
Men altså, går det ikke an å bare nulle ut forpliktelsene på et eller annet vis, sånn som man gjør med, altså når man lager en bad bank? Jo, men du vil... Eller vil det undergrave kapitalismen? Nei, jeg synes ikke det. Jeg synes ikke at det undergraver. Det er klart at du kan ikke nulle ut der hvor, for eksempel, det er hvor, gjeld som er sikret. Ja. Den kan du ikke nulle ut. Den kan du ikke nulle ut, for den er sikret i noe. Du kan kjøpe den tilbake til lav pris eller gjøre et eller annet, men gjelden er direkte knyttet opp mot en eller annen form for verdi. Hvorvidt denne verdien er reell eller ikke, det vet jeg ikke, men la oss si at den er det da. Da kan du ikke bare nulle ut den, for det følger en rettighet med den gjelden. Den er sikret i pant, ikke sant? Du kan ikke bare ta bort den. Alt annet kan du jo egentlig bare stryke over. Så hvis Norwegian er ekstremt viktig, og jeg tenker da på infrastruktur, jeg tenker på arbeidsplasser og den flyruter og alt det der, så kunne man jo vurdere å gjøre noe sånt nå. Men jeg forstår jo, altså jeg synes veldig synd på de som jobber i Norwegian, men det er ikke staten som har mismanaged dette selskapet. Det er ikke staten som har tatt opp all den gjelden i, altså en gjeld i et selskap som ikke var, altså som allerede var sterkt utfordret lenge før covid-19 kom i lufta, for å si det på den måten, så var det jo allerede sterkt utfordret hvorvidt de skulle klare, hvordan de skulle klare den gjeldsbyrden. Så altså, de startet jo året på rundt 40 kroner. Eller? Ja, ikke sant? Og det var jo vanvittig mye drama med det hele veien. Ja, og så er det jo helt klart at covid har gjort det ekstremt vanskelig for Norwegian og selvfølgelig veldig mange andre. Altså jeg blir mer opprørt, må jeg innrømme, når jeg hører at bevilgninger, altså som da er satt av til å hjelpe næringer, altså restaurantnæringer, altså og reiseliv og den type ting, ikke kom, altså de får ikke pengene. Det er bevilget, men man får ikke penger. Det er satt av rammer til dette, men de får ikke pengene. Altså vi snakket om dette, at Svalbard var den glemte øya, det tror jeg vi snakket om i sommer, hvor man brød seg ikke, Iselin Nybøy fløy opp der og kunne ikke love dem noe som helst. Det er småpenger i forhold til, altså andre får 100 millioner kroner etter en SMS og en telefon til en minister, og så sitter disse andre og får, nei, halvt år senere, så har de ikke fått penger. De får penger kanskje i løpet av neste år. Og så sier de, vet du hva, her må jeg, jeg så en, jeg tror det var Øystein Spetalen som var med i Fredrik Solvangs hva heter, er det debatten det heter? Jeg er ikke helt sikker. Det debattprogrammet, det er antageligvis det heter, men beklager hvis jeg bruker feil programtitel, hvor han sier at problemet, altså han har ingen tillit til politikerne, fordi de har aldri drevet virksomheter. Det gjelder nok ikke alle politikere, men generelt de har aldri drevet en business. Og når jeg hører at ja, vi bevilger penger til dere, men dere får dem en eller annen gang neste år, og de går tomme for cash sent i november eller i begynnelsen av desember, og så får de bare beskjed, ja, men du kan gå til banken din Og få lån i mellomtiden. Banken skal gi lån i mellomtiden. Og da må jeg være helt, da er jeg helt på linje med det den banksjefen, som jeg ikke husker hvilken bank representerte, mulig at det var DNB, men det kan være en annen, som sier at de som er solide virksomheter vil få lån, men de andre, altså det er ikke sånn at vi kan gi til alle, fordi man vet jo ikke hvilke av disse som får og hvilken økonomi de har. Så det er jo på en måte ikke banken, det er jo ikke DNB, Nordea og de andre bankene som skal ta den risken. Staten kunne tilført bankene midlene som da skulle spres ut, det hadde vært en annen ting. Men å sitte på pengene for staten og si at vi vil utbetale neste år, kanskje, og så skal det være godt nok for en bank som sikkerhet for en virksomhet, det har jeg full forståelse for, er vanskelig. Så det er en disconnect mellom forståelsen av hvordan markedet virker og hvordan, altså behovet for likviditet, kunne betale lønninger, kunne betale husleie, kunne betale leverandører, og den verden mange av disse politikerne lever i, det er helt opplagt.
Og det jeg tror, altså etter å ha sett i helgen, og det er ikke jeg parti, skal jeg ikke være partipolitisk i deltatt, men Fremskrittspartiet er den som har på en måte gått på barrikadene her for å forbedre dette, disse tiltakene. Jeg tror de kommer til å høste stemmer på dette, for alle som sitter i disse bedriftene, som er strapped for cash i øyeblikket, er desperate etter å kunne betale lønninger og ikke si opp alle ansatte og, kunne betale, og ikke bli slått konkurs, de kommer til å notere seg hvem det var som hjalp dem i deres mørkeste øyeblikk. Altså, det er jeg temmelig sikker på. Det er liksom to sider av denne saken da, hvis man ser på kapitalisme, altså hvis man er pro-kapitalisme. Hvis du sammenligner det her med annen form for mismanagement, eller ikke mismanagement, det er jo ikke mismanagement, for det her er jo nasjonalt. Hvis du sammenligner situasjonen her nå med andre ting, altså en finanskrise for eksempel, som også da rammer breit og hardt. Har du et ansvar som samfunn å beile ut eller ikke? Island valgte jo etter finanskrisen den motsatte approachen. Mm. Ingen blir beilet ut. Mm. Og Island har jo en veldig spesiell historie med at de har hatt så mye, på grunn av det, de er så værutsatt, så har de et litt sånn kort syn på ting. At ting kan stoppe og fungere, og båter kan synke og alt mulig. Sånn at de kommer seg ganske, sånn som et samfunn, ganske raskt på beina igjen da. Og hvis man ser, selv om det er jo 250 000 mennesker og sånn, så er jo dem et tilsynelatende veldig robust samfunn nå, der de har kvittet seg med nettopp den moral hazarden. Mm. Og det jeg lurer på da er at du har Stordalen som hadde over 2 milliarder, som han ikke sa på bok når han drev og tigget om bailout da, og så skal snu seg rundt og kjøpe ting etterpå. Om det er en god idé å faktisk si nok i nok, Norwegian kan vi ikke baile ut på grunn av strukturen, dere har gamblet for mye for lenge, vi må bare la det her spille seg ut. Man kan argumentere begge veier hva som er best i at arbeidsplasser, Norge har verdens største offentlig sektor, litt større enn Sverige, som gjør at vi har en kunstig lav arbeidsledighet, hvis man da justerer for offentlig sektor. Men at Norge kan jo i prinsippet pøse penger på problemet helt til det løser seg. Men hvordan type struktur, hvordan samfunn får det på andre enden da? Ja. Altså er det at alle hoteller som er i Norge for eksempel, kan jo bytte eier på dagen og fortsette å drifte. Mm. Det er jo bare sånn at huset er der, de ansatte er i området og alt sånt, sånn at der er jo arbeidsplassene sånn sett ikke så mye i fare hvis et selskap går under. Så hvis man begynner, så er det vel egentlig kreditorene som det er mest utsatt. DNB for eksempel, som da låner til alle de hotellene og blir brent med en konkurs. Mm. Men det sammensatte her, hva er det beste å gjøre? Jeg vet ikke svaret. Nei, altså finanskrisen var jo spesiell fordi du bailet ut de som var skyld i krisen. Ja. Ikke sant? Altså det er jo ekstremt spesielt, ikke bare det, men du lot de bruke bailout-penger til å betale seg selv bonuser. Det er jo liksom... Det var vel ikke Norge da? Nei, overhovedet ikke Norge. Men det er liksom hinsides. Men hvis du ser, i denne situasjonen så er det jo en pandemi som har satt i gang. Hvis du tar tilfellet Norwegian, så er det er et selskap som har blitt skakkjørt økonomisk forut for at dette skjedde. De har fattet valg, egne valg, om å være i en situasjon hvor man har veldig, veldig liten egenkapital og enorm gjeld. Den situasjonen har man satt seg selv i. Når det gjelder restauranter og en haug av næringer som blir rammet i Norge i dag, så har ikke de satt seg i den situasjonen. Altså, jeg er sikker på at en del av dem har gjeld, men det er ikke slik at det er et gjeldsberg der. Dette er selskaper som har betalt skatt, har betalt arbeidsgiveravgift, har sørget for inntekter til stat og kommune, og som har blitt ekstremt hardt rammet. De blir rammet hardere enn omtrent, ja, det er vel ikke noen annen yrkesgruppe eller næring som blir rammet like hardt som dem. Og da mener jeg at den situasjonen er så spesiell at samfunnet bør, altså forutsatt at samfunnet har råd, Norge har, bør step up to the plate og sørge for, og ikke, altså det hjelper jo ikke, det er jo det de, altså regjeringen vil jo hevde at de gjør dette. Problemet er at de gjør det så sakte
at det vil bety kroken på døren for mange av dem, slik at det vil ikke være noe hjelp. Det er jo den disconnecten er mellom intensjon og utbetaling, altså det man sier man skal gjøre, og det faktisk kommer ut til de som trenger, for eksempel skuterutleie på Svalbard og turistnæring og den type ting. Altså der, jeg føler jo at man gjør en må gjøre en økonomisk analyse av, altså hvis et selskap var i ferd med å gå konkurs før pandemien, ja, da har de satt seg selv i en så dårlig situasjon at det er ikke statens rolle eller jobb å redde dem. Men fra selskap, nå tror jeg du havner på problemet. Det er kvalitativ vurdering, egentlig. Mm. Litt sånn som Innovasjon Norge, enkelt, de gjør kvalitative vurderinger veldig ofte med begrenset data, og vet rett og slett ikke nok om, for eksempel, la oss si at du skal gjøre en oppfinnelse av et eller slag, eller prøve å finansiere en ny forretningsmodell. Så det er veldig vanskelig for en statlig ansatt, en saksbehandler, å gjøre en reell vurdering. Og da får man den NAV-problematikken der, at man har et veldig gavmilt NAV-system, og så har du samtidig saksbehandlere som er ute etter å i anførselstegn ta dem som prøver å utnytte systemet. Mm. Og du bruker veldig mye energi på å være politi i systemet. Og da er spørsmålet å undergrave det selve verdien av NAV, med at du da i det ekstreme tilfellene har fengslet folk som ikke har gjort noe galt, som er det egentlig mest ekstreme nesten som kan skje, unntatt noe voldelig. En vanlig person blir fengslet uten å ha gjort noe. Det er jo helt sinnssykt, ja. Jeg tror det oppfattes som voldelig av den personen, ja. Og da er spørsmålet: er det verdt å ha et sånn type system hvis du samtidig, altså du hele tiden har den der gulrot og kjeppen? Er ikke det bedre å bare akseptere tap, og så prøve å lage systemer for å motivere folk til å ikke manipulere det? Et sånn her bailout-system må jo bare innføre en enorm pengetrykking, og så må du bare gønne på. Du kan ikke sitte og vurdere og ha saksbehandlere på hver enkelt sak. Nei, altså det blir vanskelig. Og det vil, nå har vi 6 måneder, og så er vi tilbake igjen. Det vil være også veldig tidkrevende å gjøre. Men jeg mener jo at man bør, og det har jo staten sagt også, at de skal gjøre. Det er bare at de bruker så lang tid på å få pengene frem at mange av de hjelper, ja, de gjelder, vil gå konkurs før det skjer. Det er jo en ekstremt fortvilende situasjon. Og hva er det vi skaper med det? Jo, vi skaper da nedlagte bedrifter, altså mindre skatteinntekter, for det er ikke gitt at det kommer en inn og bare overtar og begynner å drive det fra scratch igjen etterpå. Det kan gå til at de sier, det der har ikke jeg lyst til å oppleve. Da drev vi en næring, det der vi hadde en bedrift som gikk bra. De ansatte fikk penger, vi betalte skatter og avgifter til stat og kommune, og i det neste øyeblikk så blir vi hamret ned av noe som for oss, for dem, var en sort svane, og så får vi beskjed om at vi får hjelp, men så brukte man så lang tid på å overføre den hjelpen til oss at vi gikk konkurs i mellomtiden. Er det noe jeg har lyst til å drive med? Nei, kanskje ikke. Kanskje ikke. Så du kan si at jeg tror, vil det være, altså det du sier er at det er en risiko forbundet med det, og det er klart at det er en risiko. Ja, men moral hazard, ja, det er, jeg tror det er mye, mye større enn man gir, altså, enn man gir, altså, give it credit for. Og du ser det så vanvittig godt i banknæringen i USA. Du ser bare, eller tradere som trader, altså, man tar helt for gitt at enhver liten slekk blir plukket opp av staten. Men det tror jeg ikke noen av disse restaurantene og de innenfor turistnæringen har gjort på forhånd. De har ikke tatt det der for gitt de. Altså, nei, jeg tror de sitter helt ny situasjon. Ja, helt lenger opp i verdikjeden, så tror jeg det handler om at hvis du er så stor, så blir du tatt vare på. Hvis du har nok gjeld, og det er jo et uttrykk fra way back in times, ikke sant, er at hvis du skylder nok, så er det liksom millioner, milliarder og banken. Altså. Nettopp, ikke sant, og så blir det sentralbankens problem. Men jeg mener at her er det en haug av næringer som sannsynligvis ikke faller inn, som mest sannsynlig ikke faller inn under dette i det hele tatt, som er ille ute og kjører, som du har signalisert skal få hjelp, men du klarer ikke å få frem, ikke sant? De har gjort noen ting da. De har
gjort det lettere å deale med skatteetaten, gjort det lettere med moms og alt sånt. Og initielt så synes jeg man gjorde... Så de har gjort det sånn, de har gjort overraskende bra i forhold til hva man kanskje forventer fra noen av de her etatene. Til å begynne med så synes jeg det var veldig, veldig bra gjort. Jeg synes de reagerte så fort som de kunne, men etter hvert som denne krisen har trukket ut, og ikke bare trukket ut, men har jo nå også forverret seg, så er det klart at da må... Altså, hva er det Darwin lærer oss? Jo, det er å tilpasse oss. Altså, hvordan overlever vi? Vi overlever ved tilpassning. Da må jo også dette systemet klare å tilpasse seg og si at disse menneskene her, de fortjener faktisk en break her. De er en del av skattemidler inn, og at vi er et rikt samfunn, og at vi har et oljefond og alt det der. La oss nå for Guds skyld beskytte disse arbeidsplassene og få dem over krisen. Og så får vi se i den andre enden, for da har vi antageligvis færre arbeidsledige, og vi har going concern. Men da kunne man ha gjort det på en annen måte, startet i den andre enden, og sagt man frys for eksempel all inkasso, eller noe sånt. Bare frys hele systemet. Lar det her ikke gå så langt at du for eksempel ikke er likvid. La oss si at du... Ja, men det er jo ikke så enkelt, fordi da kan du si at de som da har utstående, da, hva skal du gjøre der? Ja, nei, det, men da forskyver du problemet ut til neste ledd. Og de får et problem. Så jeg mener at dette er jo altså jeg tror man må bestemme seg, skal man hjelpe eller ikke? Spar meg fra å redde finansinvestorer. Her er det vanlige arbeidsplasser og vanlige arbeidsfolk. Altså putt pengene inn slik og redd disse her. Altså hva er det liksom, finansinvestorer skal reddes i løpet av timer? Og så skal dette her ta måneder holde opp, da. Det er jo riktig nok ikke, norske regjering har jo liksom ikke fattet tiltak for å redde finansinvestorer. Nå snakker jeg... Ja, de hadde noe gullkort i finanskrisen. Så det var under finanskrisen hadde de det. Og det kom ganske fort. Det kom ganske fort. Men altså, hvis du ikke hadde hatt det, så hadde du hatt problemer med å få et banksystem til å virke, som da hadde igjen innvirket kraftig på samfunnet. Men jeg synes det var positivt for systemet Norge... økonomiske system i Norge, at de ikke bare bøyde seg etter trusler fra Norwegian. Og Norwegian har jo trykt på noe og sagt, ok, sier opp masse folk. Ja. Og det er jo helt åpenbart, de spiller et spill her og prøver å da presse gjennom en avtale. Norwegian har vel ikke noe valg? Nei. Altså egentlig... Det her er definitivt et spill også. De må jo få pengene til å vare så lenge som mulig, for de tenker jo så lenge det er liv, er det håp. Ja. Men den dagen jeg føler at liksom... den dagen jeg ser noen på Svalbard si tusen takk, pengene kom, det er på en måte det som er geografisk lengst fra Oslo, da vet jeg at noe har skjedd i systemet. Fordi så langt har de vært den glemte øya, men du skal jo ikke lenger, du skal ikke lenger enn noen hundre meter fra Stortinget, du skal ikke det engang, før folk lider, altså bedrifter, nå snakker jeg om utelivsnæring og så videre, lider kraftig. Utenfor huset her, så vi har kontoret rett ved Gran. Hvis vi er i Gran Hotel, så er det noen som har bygd noe nybygg. Det er jo ganske mye næringsbyggevirksomhet nå i Oslo. Og jeg mistenker at det rett og slett ikke er mulig å leie ut, så det eneste valget de har er å fornye. Og da har de fornyet, jeg tror, 2000 kvadrat på Karl Johan i hjørnet tomt. Og det har stått tomt lenge. De bygde det på spekk. Wow. 2000 kvadrat på hjørnet, beste tenkelige beliggenheter i Norge, historisk sett. Wow. Yeah. Altså, hva var bedre enn det hjørnet tomt da, over gata fra Gran? Og jeg tror vi ser så mye skjulte tap, og vi ser så store strukturelle endringer, at det er vanskelig egentlig å forstå. Men jeg tenker at skal samfunnet om 20 år se bedre ut enn i dag, så må man tørre å ta et tap i dag. Du må ha utsett, hva var det han sa, det var noen som delte på Facebook-gruppa, han makkeren til Buffett, som sa at delayed gratification. Ja. Han snakker om det, at noen er født med delayed gratification. Ja. Og det er jo det som måtte veldig mye handle om i livet, egentlig. Klarer du å delay gratification, så får du så vanvittig godt betalt for det. Klarer du å ikke ta avkastningen nå? Klarer du å sitte? For det er jo helt åpenbart at den som klarer å sitte på investeringer lenge, tjener mer. Det finnes jo utrolig mye data på det. Og hvis du bare klarer å holde på det, og klarer å komme igjennom ting, bortsett fra sånn som Renaissance Technology, 2 Sigma og alt mulig sånn, de har tjent mer enn noen andre, og de sitter ikke lenger på sine investeringer, for å si på den måten. Men, jeg tror ikke den første investoren, Buffett, det er det ekte paret,
som investerte 20 000 og satt med flere milliarder. Det er en av de beste investeringene. Ja, det må være. Det må men altså, det er jo bevist at å trade gir dårligere avkastning enn å investere generelt sett. Bortsett fra? Med mindre du er veldig flink. Med mindre, ja, med mindre du er veldig flink. Men jeg vet ikke hvorfor det her ble et, det står ikke engang på lista som et tema. Nei, nei, det gjør ikke det, men det er, det, aktuelt er det i hvert fall. Ja. Det bare, jeg må si at jeg ble stolt når, når de sa at vi skal ikke bail ut Norwegian på grunn av strukturen. Det viser at de har, jeg føler at de har nok av forståelse for de strukturelle lange linjene og problemer med å bare bail ut og bail ut og bail ut. Ja, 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 jeg er enig, jeg følte ikke noe stolthet med det, men jeg føler ikke at det var, at det var feil avgjørelse heller, men jeg tenker at det må være mulighet å lage en løsning rundt det, men kanskje det ikke er det. Men det du snakker om er en nasjonalisering. Det er det du beskriver. Ja, det vil jo i så fall, altså hvis først staten skal gå inn, så må det jo, så vil jo i så fall være det bare å inn, det å putte inn penger uten mål og mening annet enn la oss si 6 måneders drift eller hva det måtte være. Altså det må være en struktur bak det. Altså man må ha tenkt endgame her for at det skal være noe vits i. Og der tror jeg rett og slett at staten ville måtte ha noe ordentlig smarte finansfolk med på laget for å kunne gjøre det. Altså tilsvarende det man ser jo at flyselskaper har jo blitt etterspurt og steget i verdi i blant annet USA som følge av at nå ser folk muligheten for å gjøre en restrukturering rundt det. Men rett og praktisk har man kunnet gjort er å lage en kommitté av finansfolk som ikke har et åpenbart insentiv for å berike seg selv, altså ikke fra meglerbransjen for eksempel, for å lage rammeverk for hvordan man kan raskt gi likviditet til bedrifter som trenger det. Det må jo være mulig. Det er noe man kunne ha gjort i dag. Kalt inn veteraner fra forskjellige. Mulig, men Knut Kjær for eksempel, en sånn type. Ja, og så lager det en kommitté som lager en klar ramme for bedrifter, altså small medium bedrifter. Altså jeg har jo inntrykk av at det er byråkrati som forhindrer veldig mye her akkurat i øyeblikket. Er det? Altså, det er derfor oljefondet fungerer så godt, for det er jo så lite byråkrati. Ja, nettopp. Lite politisering. Nettopp. Skal vi hoppe til bitcoin i stedet? Ja, det kan vi godt. For det er ikke så mange som snakker om bitcoin, altså virkelig ikke. Nei, altså det til tross for at bitcoin da har brutt opp gjennom 10.000, 11.000, 12.000 og også opp gjennom nå 16.000. Jeg hadde det på blokken i minst 3 eller 4 av våre siste episoder, hvor jeg hadde tenkt å påpeke det på opsjonsposisjoneringen, for den har vært ganske merkbar i bitcoin, og det var desember 14.000 til 16.000 call spreads, altså det ble kjøpt veldig mye av det, altså hvor man kjøpte en kjøpsopsjon som ga en rettighet til å kjøpe bitcoin på 14.000, og da var for øvrig bitcoin nede i 12.000 nivå, og så solgte man en kjøpsopsjon som slik at med strike 16.000, med andre ord, man kunne tjene disse 2.000 dollarene imellom, og der ble det kjøpt mye. Det var liksom, det var sånn at flere av investeringsbankene påpekte at her var det stor interesse, og tilsvarende så har man kjøpt for forfall i mars 2021 18.000 to 22.000, altså kjøpsopsjoner på 18.000 strikepris da, som er nesten, ja, si 1500 dollar over prisen i dag, og utstedt 22.000 streiken. Så noe skjer der, og det som jeg synes er positivt med bitcoin denne gangen er at alle gærningene er ikke med. Altså du får jo nesten ikke omtale det at du har steget i verdi, så det er ikke. Men den PayPal er med. Ja, PayPal joiner, altså det var jeg faktisk ikke klar over, og inkludere bitcoin forrige uke. Akkurat. Det er noen 100 millioner brukere som, jeg tror det er 23 millioner utsalgssteder, eller noe sånt, jeg så det tallet tidligere, wow, som bruker PayPal. Og du kan nå bruke bitcoin som medium for å betale. Ja, som betalingsmiddel, rett og slett. Ja. Og det må jo øke i hvert fall likviditeten i det markedet, for at når, jeg kjenner en som jobber med bitcoin, og han sier at en av hemmelighetene er jo at det er jo ingen som bruker det her. Altså, altså han har jo veldig stort insentiv på at det her skal liksom bli stort og fantastisk.
Men interessen, altså selve handlingen, altså folk som faktisk kjøper, det er veldig lite av det. Ja. Mye mindre enn du skulle tro. Men avkastningen har vært solid. Hvis du ser fra 7. oktober, så er det opp 53%. Mer eller mindre i rett linje. Men det, ja, en ting, men en av de som jeg synes var interessant her, det var, nå vet jeg at du irriterer av, eller i hvert fall irriterte deg forleden dag over Mike Novogratz. Nei, jeg bare sa han så som en tulling. Ja, men hans investeringsbank da, Galaxy, de børsnoterte seg, ikke sant, og kursen falt ned voldsomt, altså falt fra 4, eller var det over 4, 6 til under 1 eller noe sånt nå, men da den var på 1, jeg møtte jo med dem i Miami i slutten av januar, og da fortalte hun jeg snakket med at verdien av Galaxy var mindre enn bitcoin-holdingene til selskapet. Så det var jo, altså, så hvis du kjøpte Galaxy, så fikk du faktisk bitcoin for under prisen, den daværende prisen. Og hva har så det betyr at ledelsen er verdiløs? Ja, men alt det andre som Galaxy kunne gjøre da, og altså IPO'er og alle disse tingene som Galaxy, var da priset til under null. Ja. Og hva har skjedd med Galaxy siden? Det har gått fra 1 til 5, altså fra 1 dollar til 5 dollar. Så nå handles Galaxy over 5 dollar. Så, mens, og det rare er at du har sett andre ha tredoblet seg uten, altså, som har drevet innenfor, som har hatt emisjoner innenfor krypto. De har tredoblet seg uten å ha underliggende verdier whatsoever. Så det at Galaxy, som da du kunne kjøpe for si bitcoin-prisen da, altså det de satt på av bitcoin, det, altså at folk i det hele tatt vurderte å investere andre steder i altså egentlig bare løfter og muligheter fremover, for tross alt Mike Novogratz kommer til å ha en ganske ledende rolle i det han driver med, det tror jeg på innenfor krypto, at man ikke da i stedet valgte å kjøpe som noe du kunne kjøpe på børs. Priset så lavt, det, altså at man klarte å få inn penger til andre ting, synes jeg var veldig rart, altså, men markedet er jo mildt sagt ikke perfekt i forbindelse med dette her. Og så skrev jeg da en blogg i forrige uke hvor jeg bare sammenlignet bitcoin og gull, for veldig mange har nå argumentert med at de kjøper, og det er jo folk som Stan Druckenmiller, hva han heter, han amerikanske forvalteren som stod på ski i nå står det helt stille for meg, hva er det? Jeg sitter på å tenke Paulsen da, så. Det er ikke Paulsen, Paul Tudor Jones. Paul Tudor Jones, tusen takk, ikke sant? Altså, og den filmen du refererer til er ja. 80-tall, 86 nettopp, sånt, men i hvert fall har gått ut og sagt at de kjøper rett og slett på grunn av pengetrykking og utvanning av alle valutaer. Ja, at de har kjøpt bitcoin. Han er kanskje den mest intellektuelt imponerende. Paul Tudor Jones, eller er det Stan Druckenmiller? Paul Tudor Jones. Ja, jeg synes Druckenmiller. Jeg liker veldig godt hans approach. Han virker så utrolig nysgjerrig. Han er jo nå ikke en ung mann lenger. Nei. Og jeg synes det virker som han har holdt på den der fordelen han hadde da på 80-tallet når ingen gjorde hadde de her metoderne, altså det var jo ja, det var langt være mindre sofistikert marked da, men han var jo relativt sofistikert. Jeg synes bare han alle imponerer. Som har hatt med han å gjøre sier jo at han er veldig sharp, og han har ikke mistet noe av den sharpnessen, så det kan godt være i det, men i hvert fall gjorde den sammenligningen mellom bitcoin og gull, og det er klart at når bitcoin har steget 120% og gull er opp cirka 25%, så har bitcoin gjort det bedre. Men jeg så det også risikojustert, altså i forhold til volatilitet, og da leder faktisk bitcoin an. Det betyr jo ikke at dette vil være for fremtiden nødvendigvis, men bitcoin har faktisk gitt deg en vesentlig bedre risikojustert avkastning i år, og bitcoin er fortsatt det som er minst eiet, altså selv om du har Fidelity og en del andre som har kommet på banen og sagt at de, og du har fått custodians for bitcoin og den biten der, så er fortsatt bitcoin veldig lite eiet av de fleste finansporteføljer. Så hvis det blir bare en liten endring i dette her, Citi kom i dag
Så Citibank kom i dag med at de utelukket ikke, altså dette hører, nå skal jeg være forsiktig, for det høres ut som vi prøver å drive denne kursen opp, men nå fikk jeg ikke lest analysen på den, men jeg synes den, altså jeg liker ikke sånne analyser heller når de sier at den kan være verdt 300 000 om et år, dollar om et år, bitcoin. Jeg liker ikke sånne analyser, fordi det et sånn typisk noe du får mot slutten av en oppgang. Så når jeg så den, så tenkte jeg, åh, vær så snill da, vær så snill, ikke send ut denne, fordi la oss ikke denne bli omtalt, for da, det er liksom sånn begynnelsen på slutten, så la oss som det siste ikke er sagt. Den rapporten du refererer til er skrevet av Thomas Fitzpatrick, og han sammenligner bitcoin nå med gull på 70-tallet. Det kan du selvfølgelig gjøre, men for å være helt ærlig, nå har vi holdt på å snakke om bitcoin i ganske mange år. Jeg har fortsatt det gode å se en eneste reell use case. En use case som er reell. Altså nå snakker jeg ikke om hva som kan gjøre, så man kan, man kan bruke det i shipping, og man kan bruke det på børsa og sånn. Og så sier alle, så er det alltid det samme argumentet. Nei, nei, det er nå glemte jeg hva det heter. Det er blockchain. Blockchain, ikke, ja, ikke bitcoin. Og det er liksom, altså, er det her virkelig? Men det er to forskjellige ting, ikke sant? Jeg klarer å være to forskjellige ting, ja. Men det blir, man kan alltid liksom flytte det målet, men når alt kommer til alt, så er det lite handel av bitcoin. Det er veldig få praktiske use cases. Folk er fortsatt opptatt av det her av spekulative årsaker. Altså man vil at det skal stige for at du skal bli rikere, men mindre grad i denne omgangen her enn forrige gang. Og, ikke en mania i det, og jeg er helt, men jeg er helt enig i deg når det gjelder bitcoin. Jeg vet ikke om bitcoin eller Ether eller hvilken av disse her som eventuelt måtte bli den populære og riktige å eie i fremtiden, eller om det er noen av dem. Men når det gjelder blockchain, være seg den ene eller den andre blockchain, så ser vi at altså, decentralized finance, at større og større og større volymer går gjennom the blockchain. Så jeg har veldig stor tro på blockchain. Bitcoin vet jeg ikke, jeg har en liten posisjon, både der og i Ether, men jeg har en større posisjon definitivt i... Tror du er firedoblet siden du kjøpte? Jeg, ja, husker, det er, du kjøpte på 4000, ikke? Jo. Så jeg har en vesentlig, men jeg har en vesentlig større stake i blockchain, altså anvendelsen av blockchain. Så får vi se hvordan det går. Det bare føles litt som at det er veldig sjelden at det reelt er sammen, altså det reelt gjennombrudd er veldig forhåndsannonsert. Et ordentlig gjennombrudd kommer ofte litt som et sjokk. Plutselig er det bare der. Mulig, ja. Mens det har vært snakk om bitcoin nå i altså egentlig første gangen det begynte å få ordentlig omtale var vel i 2012. Og ok, vi er ikke helt der at folk kjøper våpen og leiemordere på dark web, men vi er heller ikke der at du kan kjøpe noe som helst i Oslo sentrum med bitcoin. Altså, er det penger når du ikke kan kjøpe noe? Hva du kan kjøpe med? Ja, jeg vet ikke. Altså, du kan jo bruke de, du kan jo ta de ut på terminaler, og det er jo, hvem var det, er det Amazon som er villig til å ta betaling med bitcoin? Så du kan faktisk, ja, gjøre eBay, ting med det, men det er helt, ja, men det er helt opplagt, ikke, altså. Jeg bare stiller et spørsmål, altså. Ja. Det er liksom sånn at, vi snakker ikke så mye om Tesla nå om dagen. Det er liksom ikke så mye å si utenom at Elon Musk har korona. Det ligger rundt 400 dollar. Ja, men det bruker ikke at dem som er skeptisk mener at caseren plutselig har fått seg klær. Altså, skepsisen er jo der, men, ja, ja. Men det er jo, altså, det er jo helt utrolig å se på hvor vedvarende sånne prisningsnivåer kan være. Men det samme gjelder jo bitcoin da, at det er jo, det er jo fortsatt, altså, hva du bruker å si, the eating of the pudding og så videre. Ja, ja, the proof of the pudding is in the eating, og det er jo helt riktig. Men samtidig så vil du ikke at folk skal forspise seg på bitcoin heller, fordi da kommer det virkelig i ansiktet på myndigheter, og da tenker jeg på myndigheter som sentralbanker som ønsker å, og det gjelder også myndigheter som i regjeringer ønsker å kunne styre pengemengde, og de kan ikke styre pengemengde, hvis man begynner å flytte dette her over i bitcoin, så har de ikke det verktøyet. Det verktøyet er ganske essensielt for mange, og derfor så,
så tror jeg det gjelder for Bitcoin og de andre kryptovalutaene å skynde seg langsomt, altså få en slow adoption, gjerne fast, men i hvert fall ikke veldig synlig adoption, fordi da skal du ikke se bort fra at nasjonale reguleringer plutselig begynner å komme inn. Mm. Hvor man ønsker å stoppe dette her, fordi man ser det som en trussel mot egen pengepolitikk. Men vil ikke reguleringen være nett positivt for det? At det blir tatt mer på alvor? Jo, hvis det er det. Jo, men ikke hvis den forhindrer proliferation, hva heter det for noe? Altså, bruken av den, spredningen av og bruken av Bitcoin. Da vil det jo ikke være det. Da vil det ikke være det. Den kan godt være synlig, altså for all del. Og den er jo blitt mer og mer synlig. Det er akkurat som skatteetaten, ikke sant, som oppdager at veldig mange sitter på store finansporteføljer bestående, eller verdier bestående av Bitcoin. Det er tydelig at den er ikke usynlig. Så mange tror at de sitter på en eller annen wallet, og så er det ikke synlig. Det er tydelig at det var. Ja, Bitcoin er jo ganske, det er jo alltid mulig å spore transaksjoner. Nettopp. Du skrev at Pershing Square shorter selskapsobligasjoner. Ja, han har nå en posisjon som, altså det gjorde han jo, dette er jo Bill Ackman og hedgefondet som tjente vanvittig med penger på det. Det var flere milliarder dollar de tjente på det under covid-krisen, han tok det like før, og han dekket den shorten midt, altså nær bunnen, og nå har han lagt på shorten igjen, men ikke så stor som den var forrige gang. Og det som er, altså det er 11 billioner dollar med selskapsgjeld i USA utestående. Og en interessant opplysning i forbindelse med det som jeg så på, for jeg så på noe statistikk i forbindelse, for jeg leste om Pershing Square, og det er at recovery rate, altså der hvor selskapene har gått i default. Ikke sant? Hvis du eier CDS, som er hans måte å shorte dette på, altså gjennom credit default swaps, som utbetaler hvis selskapet går konkurs, slik at du har beskyttelse mot et fall i obligasjonsverdiene, så vil du altså det du får igjen på CDS-en, det er prisen på obligasjonen minus den verdien som er etter en konkurs. Så hvis obligasjonen er 100, og la oss si at selskapet, dividenden på selskapet etter konkursen var 15% eller 20% eller hva som helst, ikke sant? Så får du, la oss si den var 20%, så får du 80% utbetalt på CDS-en, og de andre 20% er verdien i selskapet, ikke sant, som blir solgt, slik at du var dekket for den konkursen. Men det som man har sett nå er at recovery raten har gått vesentlig ned. Mindre verdien i selskapene, rett og slett på grunn av lett tilgang til billig kapital. Og det gjør at bedrifter som har svak balanse låner mer. Og det påvirker nå også CDS-prisingen. Så både Bill Ackman og Boaz Weinstein, som også, altså Saba Capital, som da Boaz har jo vært på denne, ment dette her hele veien, han driver også shorter da high yield debt og den type ting, og sier at spreddene er for lave. Det er den billigste shorten du kan ha i markedet, er faktisk å shorte high yield debt. Så nå blir det blir spennende å se. Altså dette var jo, Ackman gjorde jo dette før denne covid-vaksinen, både 1 og 2, kom ut. Så vi får nå se hvordan de manager disse posisjonene. Boaz Weinsteins fond er jo opp, så vidt jeg vet, over 80% fortsatt bare i år. Bill Ackman har jo den der SPC-en, den special Spacken? Ja. Ja. Og er han innblandet i det? Nå stiller jeg et spørsmål her live da. Han fra Moneyball, den originale karakteren fra Moneyball, Billy Bean, uh-huh. Er han blandet inn i det på noen vis? Det vet jeg ikke. Jeg satt bare og klikket litt nå mens du, bare for å få bakgrunn på det. Og da har han nylig fått investorer bare for en time siden liksom. Og i den spekken. Og de sier at det er knyttet til Billy Bean. Jeg visste ikke. Ok, men den spekken til
Seth Klarman som investerte i den og, ja. Og i dag. Seth Klarman er jo en veldig kjent Baupost. Han er hedgefondforvalter som forvalter et hedgefond som heter Baupost. Bill Ackman som forvalter Pershing Square. Altså når han satt opp denne SPAC-en, så tror jeg tror det er den største SPAC-emisjonen som har vært eller noe sånt nå. Han fikk inn vanvittig med penger til den. Så ja, folk bare gambler på noen special purpose acquisition company står i SPAC for da. Og de vil da kjøpe børsnoterte selskaper som er undervurdert og eventuelt ta de av børs og han har hentet 4 milliarder dollar sikkert. Ja, og det er mye for en SPAC. Target Mature Unicorns. Jeg bare synes det var litt artig å se Billy Bean. Det er fra Moneyball. Han er jo litt på bortbane sånn. Hvis han jobber i finans nå. Men jeg bare tenkte du hadde hørt om. Nei, jeg hadde ikke det, sorry. Da er det en liten bokanmeldelse. Det er jo noen bøker vi har nevnt veldig mye helt siden første episode. Og mange spør jo om liksom lektyre for å komme seg opp på et sånt basisnivå, bare for å vite hva som har skjedd tidligere. Og når det kommer til trading, så er det jo ikke så åpenbart hvordan ting fungerer. Altså, det er ikke så mye informasjon å hente, sammenlignet med kanskje mer en value investor som har klassiske bøker. Da. Men de bøkene som heter Market Wizards, som nå den femte har kommet ut. Ja, skrevet av Jack Schrager, og de er jo blitt klassiske bøker, og det er nesten de bøkene som refereres til av alle, hvis du liksom skal du lære noe om og så videre, så anbefales. Kanskje spesielt nummer 4 som var innblikket i hedgefond. Ja, den heter vel Hedgefond Market Wizards, tror jeg. Og så, men du kan si at forskjellen på den som er kommet ut nå, og som jeg har lest, er, den heter The Unknown Market Wizards, er jo nettopp at de er unknown. I de andre bøkene så er det alle, fordi i hvert fall hvis du har vært i marked og trading over tid, så vil du vite hvilke kjenner igjen disse navnene i de andre market wizards. Nå har han da søkt opp tradere som få har hørt om, og det er ganske interessant, men som har gode resultater, som har svært gode resultater. Fordi nå har Jack Schrager, forfatteren, han har da en annen business hvor du kan laste opp resultatene dine på deres webside og få da ut tallene. Og det er det han har jo bedt disse forskjellige gjøre. Er det sånn han finner de folkene? Ja. Jeg er alltid lurt på hva. Ja, så de, altså det er sånn han finner disse folkene. Ja. Ikke de andre. De andre tidligere har jo hatt store resultater fra Salomon Brothers, Goldman og den biten der. Så i hvert fall så har man analysert avkastningen, og her er det jo noen som har hatt, 50% annualisert avkastning over 10 år. Det er noen som har hatt over 100% avkastningen i året, og du hører deres historie. Og du kan si at jeg gledet meg veldig til å lese den boken, men må jo si at når jeg hadde hørt noen av de første storyene i boken, så tenkte jeg at dette er jo egentlig akkurat det samme som vi har snakket om i podcasten et antall ganger, altså hva det er som betyr noe. Og på slutten så oppsummerer han med 45 punkter, det er jo liksom voldsomt da, altså lærdommene fra denne, fra det han, lærdommene fra alle intervjuene som han har hatt, og de har jo ikke forandret seg med egentlig over hele bokserien på fem bøker, men han er jo, det første han er at han er veldig overrasket over at det finnes tradere i dag som ikke er i de store husene eller som driver databasert, altså rent algoritmisk trading, som har så gode resultater som disse her har. For hans oppfatning var at veldig mye av dette er fjernet ved datahandel og algoritmisk handel og high frequency trading. Og det er også min oppfatning at det finnes gode muligheter der ute for det de kaller klikktradere, de som på en måte sitter og klikker på mus selv. Du må bare vite vite hvor du ikke skal konkurrere. Du kan ikke konkurrere om hastighet blant annet, fordi der er maskinen mye raskere enn deg. Så hvis du tror at du skal klikke før være den raskeste å klikke, så kan du glemme det. Du har ikke engang sett kursen som når den handles på. Men
av disse 45, jeg har sett på noen av dem, altså jeg, som jeg har highlightet her, at det er mange veier til målet, og finn din egen vei, og det er jo, det tror jeg, det har jo gått igjen hele tiden, og vi har jo snakket om det, og at metoden må samsvare med egne, med dine egne forestillinger og, og meninger og oppfatninger, det tror jeg også er superviktig. Og så hadde vi en liten diskusjon før vi startet, hvor du på en måte angrep det der, eller jeg sa at du er ikke så keen på det der, men hvor jeg synes du sa at det der hjelper ikke den som kommer, altså den som aldri har tradet før, skjønner jo ikke hva det betyr. Og det har du helt rett i, det gjør de faktisk ikke. Jeg er helt enig med deg, at hvis det kommer en som aldri har touchet finansmarkedet og får den beskjeden, så er den, jeg er helt enig med deg, jeg tror den er helt verdiløs for den personen. Altså hvis du ikke har dyppet tærne dine i vannet, så hjelper ikke om jeg prøver å beskrive at det der er vannet, temperaturen i vannet, eller hvordan du skal svømme. Så jeg tror faktisk du er nødt til å ha prøvd deg litt grann i finansmarkedene, og det er jo, går jo tilbake til det der prøv med små beløp. Prøv å, altså for det første så må du ha en metode, og det går jo dette sier jo Schwager her også, vær forberedt på å prøve et antall metoder før du finner den rette. Og det tror jeg også, altså hvis du ikke har noen metode, så surrer du bare rundt. Altså hvis du ikke har noe idé om hva du skal se etter, så vil det være helt tilfeldig det resultatet du får. Og det vil ta deg veldig lang tid å se et mønster. Det er først når du prøver et mønster, altså være seg en eller annen modell eller en oppfatning du har, at du begynner å finne ut hvordan den virker, og eventuelt begynner å tenke at ja, men den kan jeg forbedre hvis jeg gjør sånn, eller jeg har observert at når det skjer, så skjer jo ofte det, og så kan du teste det. Det vi har i dag er at vi har muligheten til å teste på veldig mye data, så hvis du er i stand til å oppdage noe du tror skjer i markedet, og klarer å skrive på en måte det som en programsetning, så kan du teste det på veldig mye data. Bare et lite innskudd. Robin Hood har kjøpt Quantopian. Det så jeg. Det synes jeg var en veldig inspirert acquisition. Og veldig forbausende. Veldig forbausende. Quantopian er jo utrolig artig sted å sitte og leke seg selv for noviser. Ja, ja. Og det at Quantopian gikk den veien var også veldig overraskende for meg. Men Quantopian er, ja... Hvordan, der du kan backteste, hvor du kan backteste teorier du har. Nettopp teoriene dine. Og du kan også eventuelt få penger til dem. Hvis de viser seg at den modellen du har tjener penger, så er de villige til å satse på deg. Og da gjør de, da får du en cut av de anvender modellen. Er ikke det litt lignende, bare mye større skala i WorldQuant? Jo, og Point72. Ja. Altså, det du må være klar over før du liksom går bærsjerk inn der med en moving average modell, er at de er ikke interessert i modeller som har beta. Så hvis du tror at liksom det er at du gir bare mer gass enn markedet, og den, her er det bare å gire opp, så er de ikke interessert i den type modeller. Det må være en smart modell du kommer med, bare så det er sagt. Og så er det hold deg til det du kan, altså din metode, det er en av tingene, og det er jeg veldig enig i. Det er når du begynner å gå vekk fra din egen prosess, fordi du, det er ofte når vi kjeder oss et øyeblikk, eller altså har vikarierende grunner for å innta en handel, det er nesten alltid medfører tap. Altså. Og hvis den ikke gjør det, så er det enda verre, fordi da blir du stimulert til å prøve det der igjen, og da prøver du kanskje med mer penger og så smelter det. Og at metoder og modeller må tilpasses endringer i markedet er også ekstremt viktig. Altså du vil finne at ting... Altså enten modellen din eller det du handler virker en god periode, men så slutter å virke. Det betyr ikke at du taper, men du får ikke signaler. Og det betyr at du er nødt til å se at du hele tiden må følge med et bredere spekter av enten modeller eller de ulike aktivene som du handler, være seg, altså hvis du sitter bare og handler aksjeindekser eller enkeltaksjer, så bør du bre ut utvalget for at du skal fortsatt få signaler. Og som han
er helt klar på. Vellykkede tradere, altså de som tjener penger, har alle en metode de følger. De er ikke tilfeldige. Det er ikke sånn at de sier «Åh, nå kom covid-vaksinen. Nå gjør jeg dette». Altså, de har en metode de følger, og enten så stemmer den overens med det, eller så deltar de ikke i markedet. Når jeg hører folk si det der, bare for å skyte inn en liten ting, så var det når vi leste boka til, jeg husker ikke hva han heter, til Simmons i Renaissance, så var det, satt meg opp i stolen når jeg leste at han lot seg rive med den nedturen som var med da forrige jul, eller hva det var, og ville begynne å vilkårlig shorte ting, og var tilsynelatende... Slå av modeller. Og, ja, akkurat som meg. Ja. Så tenker jeg, når du hører et intervju med en sånn person som da, du har tallene, og det er veldig bra tall, sånn at det her er til å stole på, og så, det er to ting da. Det ene er at måten de teoretisk snakker om seg selv, og måten de faktisk agerer, tror jeg er ganske forskjellig. Og det har vært interessant å se dem i sånne situasjoner som er i krise da. Hvor mye avviker dem fra modellene egentlig? Altså, ja, han... Og det andre er at her har du en veldig stor bias når du intervjuer folk basert på data, for du intervjuer kun vinneren. Det er riktig. Så jeg spør hvor mye er sånn her liste egentlig verd? Fordi at han har kun intervjuet dem, så han har en enorm sånn vinnerbias i utvelgelsen av metoder. Ja, kun. Det kan være, altså det kan jo i teorien være bare tilfeldighet som gjør at akkurat de her folkene har lykkes, teoretisk sett. Ja, bortsett fra at han hadde såpass mye data, han hadde jo veldig mye data på en del av disse, det var jo ingen som hadde liksom 6 måneder med track record eller noe sånt, og de hadde jo mange, mange års track record, som betyr at de har sett ulike, og spesielt nå da, ulike markedsutviklinger, inkludert covid-krise og så videre. Så ja, du kan si at det som er at han har intervjuet vinnerne, men når du ser at vinnerne alle har noe av de samme commonality faktorene, hva heter det på norsk? De har felles egenskaper. Ja, de har felles egenskaper eller felles metode, så ligger det noe informasjon i det. Åpenbart, jeg bare prøver å være litt Men det synes jeg du skal være, fordi vi må jo tenke oss om uansett. Altså når vi får informasjon, så må vi tenke om, ja, men stemmer virkelig det, eller kan det ses på en annen måte? Og det synes jeg er en veldig riktig måte å gjøre det på. Han påpeker også at det er hvordan hente seg inn etter tap, altså er også ekstremt viktig, og det opplever jo jeg også. Altså prøv da ikke å få store tap, men hvordan hente seg inn etter. Altså hvis du skal prøve å få det der tilbake umiddelbart, så blir sannsynligvis utfallet enda verre. Og jeg bare ser selv også, det, noen ganger så tar det lang tid å hente inn tap, og det tar bare den tiden det tar. For hvis ikke markedet gir de mulighetene, altså hvis markedet bruker 2 måneder med å gi muligheter som henter inn det, så bruker du 2 måneder. Og det føles jo ekstremt surt når du har hatt et tap, fordi du helst vil være tilbake der du var så fort som mulig, fordi av alle psykologiske grunner. Når det gjelder Jim Simons og det tilfellet du nevnte, hvor han ønsket å skru av maskinen og shorte og den biten der, så var det jo nettopp det at han ikke fikk lov til å gjøre det, som brakte de gjennom den krisen. Altså det eneste som er lurt å gjøre, det er at når du plutselig går på en streng med tap, da, hvor flere tap kommer etter hverandre, er å redusere størrelsen du handler med. Redusere størrelsen du handler med inntil du ser at det svinger opp igjen. Mange gjør det motsatte. De prøver å doble opp fordi de skal ha tilbake pengene så fort som mulig. Altså de bruker dette Martingale-prinsippet, som er kjent fra spill og veddemål, og blant annet på roulette, hvor det garantert over tid vil føre til ruin. Så ikke bruk den, for å si det på den måten. Så jeg synes det var fornøyelig å lese om det, men jeg ble litt sånn skuffet fordi det er de samme tingene som vi har snakket om, og jeg hadde håpet på å få egentlig ny innsikt. Jeg hørte om nye mennesker. Det var blant annet flere av dem som brukte mental coacher for å bli bedre. Og det er jo en trend vi også har sett. Altså, investeringsbankene Goldman og disse andre bruker jo det. De bruker...
De bruker jo forskjellige former for meditasjon og mange sånne ting for å gjøre folk mer fokuserte. Se om det er noen av de andre punktene nedover her, for jeg har highlightet en del av dem. Vi kan jo kanskje publisere de her punktene, for det er jo 46. Ja, det er mye igjen. Men denne her, den er virkelig sann. Altså, en av trading for a living is one of the hardest ways of making an easy living. Og det er helt sant, altså. Det blir jo sånn at det er jenta som setter det der, denne videoen du la ut. At du må aldri date en date-trader. Ja, men det er faktisk en av de hardeste måtene å make an easy living på. Det er jo også det å ta ansvar for egne handlinger, altså når det går... Når det går mot deg, ikke bruke om det var det i markedet, eller det var sånn det var i markedet, og derfor så tapte jeg pengene, men bare innse at du var mindre enn perfekt den dagen, eller at det er verre å tjene penger på å bryte prosessen din og ta en sånn handel bare fordi psyken din føler for det, enn å tape penger på å følge prosessen. Altså jeg vet, det har jeg fulgt prosessen min, og dagsresultatet er ned, ok, det var bare en av de dagene hvor statistisk sett det kommer og biter deg. Ja. Men har jeg gjort noe, har jeg brutt med det? Det er brutt med prosessen og gjort noe helt annet. Så det er på en måte det som er for meg korrektiv. Altså da blir jeg ordentlig irritert på meg selv. Og jeg vet også for egen del, det er noen, i hvert fall en av de modellene som jeg kjører, den må jeg bare la gå og ikke se på P&L underveis, altså så lenge den er innenfor og ikke stopplosset trigges, fordi jeg tenderer til å ville overstyre den. Mm. Jeg har en sånn enorm, den er counter til min egen syke, merker jeg, men tallene er så gode på den at jeg vil kjøre den. Og den virker motsatt av en del av de andre modellene jeg bruker. Så det er liksom det der, jeg må bare ikke se på skjermen mens den har posisjoner. Og la den få den tilliten. Ja, vi kan heller prøve å putte ut disse på en eller annen måte. Vi kan publisere dem med blogger og sånn. Ja, men summa summarum, det var vel ikke like artig som tidligere, så. Nei, jeg synes ikke det, men det kan jo godt hende at, nei, ikke fullført, de det er først denne boka. Alle ja. Bøkene jeg spiste opp denne her var sånn, Ja, jeg fullførte den, men jeg tenker jo at det, enten så tror jeg at du vet disse tingene på forhånd og dermed ikke blir så begeistret for den boken, eller så finner du inspirasjon i, fordi det er nettopp, det er ulike måter å handle på, det er ulike ting de handler, veldig, veldig forskjellig hva de gjør. En er kun long blant annet, og har fantastiske resultater, til tross for at han kun er long og har gjennomgått, altså vært i perioder som er med store nedganger og har likevel klart seg. Så det er interessante historier, men jeg ble også som deg skuffet, så ikke så skuffet som du ble, men jeg ble skuffet over at jeg ikke fikk noen sånne eureka moments da, når jeg leste boken. Og den heter da The Unknown Market Wizards og er av Jack Schwager. Link til hvor du kan kjøpe boka ligger i beskrivelsen, og okay. Ligger vel på Facebook også, tror jeg. Nå har vi rundet 2 timer her, og mikrofonstativet mitt begynner å svikte nå. Ja, det er på tid og kernet. Nå har til og med USA åpnet. Så. Ja. Nei, så det var episode nummer 91. Litt filosofisk samtale om man burde baile ut eller ikke i midten. Så hvis du har noen meninger, så må du gjerne dele det på Facebook. Og da er vi tilbake om 2 uker. Og da lover jeg, da har vi noe å lansere som vi egentlig skulle legge ut i dag. Ha det bra.